Ja, da tror jeg de fleste på plass, så hjertelig velkommen til dette møtet om ytringsfrihet, akademisk ytringsfrihet. Jeg heter Johan Storm og leder i Akademisk Forum og skal lede dette møtet. Møtet blir også strømmet og også tatt opp slik at det kan ses på vår hjemmeside senere hvor vi legger det ut. Så for å belyse dette temaet så vi så heldige å få fire deltakere som alle har gitt svært viktige bidrag til debatten om akademisk ytringsfrihet. Jan Fridtjof Bernt en kjent jurist og professor emeritus ved Universitetet i Bergen, hvor han har også vært rektor og han har også vært preses i den norske videnskapsakademi. Cecilie Hellestveit, kjent konflikt- og folkerettsforsker ved Folkerettsinstituttet, engasjert internasjonalt, blant annet med FN og oppnevnt av 45 land i OSSE som ekspert, blant annet med Ukraina-konflikten, og kommer rett fra Berlin og skal videre til Ukraina i neste uke. Helge Holden, en kjent professor i matematikk fra NTNU, som også leder av komiteen for Abelprisen i Videnskapsakademiet. Og Jonas Nørland, førsteamanuensis i energiomsetning og forsker på kjernekraft ved NTNU, der han også med i stjerneprogrammet for forskere som har utmerket seg internasjonalt. Og han har markert seg i ytringsfrihetssaken som nylig førte til rektor Borgs avgang ved NTNU. Så dette er et veldig interessant panel, og etter denne innledningen så vil først Cecilie ha et innlegg om sine erfaringer på 10-15 minutter, og deretter Jonas Nørland. Og til slutt, og så går vi rett på debatten, det har vært ønsket av deltakerne, og så vil hver til slutt komme en oppsummering eller noen sluttkommentarer. Jeg må si det at her i Akademisk Forum så vil vi også senere følge opp dette viktige og mangfoldige temaet i nye møter. Og vi har allerede invitert Anine Kjærulf, professor Hans-Petter Graver, rektor Svein Stølen og flere som dessverre ikke hadde tid til å komme i dag, men som vi håper vil delta senere. Så vil jeg si litt om Akademisk Forum, som mange av dere ikke kjenner så godt, fordi det har vært nok så lite aktivitet i noen år, men vi er nå ferdig med å bygge opp dette forumet igjen for å ha et sted å diskutere nettopp slike spørsmål og problemer for oss i akademia. Styret består nå av Einar Uggerud, Nina Vitosjek, Øyvind Østerud og meg, Johan Storm. Og dere kan gjerne følge oss på Facebook, hvor det kommer nyheter litt fortere enn på Forskerforbundets hjemmesider. I forrige måned, januar, hadde vi et vellykket møte på Blindern om helseplattformen, som ble nesten 1000 tilhørere fikk med seg, de fleste via strømming og via se på videoen etterpå. Vårt neste møte finner sted 21. mars om internasjonalt samarbeid i vanskelige tider, ulvetider, og det blir ledet av professor Einar Uggerud med deltakelse av Solveig Kristensen, Iver Neumann og Hans-Petter Graver. Og vi planer også et møte i fremtiden om forskningsetikk og fusk, som også svært aktuelt nå, ikke minst på grunn av disse plagiatsakene som dere alle kjenner. Men så til dagens tema. Hvorfor bør vi diskutere akademisk ytringsfrihet? Noen vil kanskje spørre, er ikke dette et litt utdebattert tema etter den store Kjærulf-rapporten som kom i 2022 og mye annen offentlig diskusjon? Og det er tilsynelatende mye frisk meningsutveksling i media blant akademikere, så hva er egentlig problemet? Saken er at ulike grader av ytringsfrykt og forsiktighet nok dessverre er mye mer utbredt i akademia og har ofte mye alvorligere konsekvenser enn det de fleste aner. Etter min erfaring gjennom flere tiår er det faktisk knapt noen av oss vanlige universitetsansatte som egentlig våger å ytre oss så fritt som vi burde kunne, mye på grunn av motstand innifra, fra universitetet selv. Og mine mange kolleger er av samme oppfatning når man spør dem. Man kan kanskje knapt tro at dette er mulig, og det er en grunn, for dette snakkes lite om, både antagelig, man kan snakke om, diskutere grunnen, men antagelig for dette er et nok så ubehagelig og litt pinlig tema, forbundet med skam, men trolig også fordi at det har vært vanskelig å endre, og de fleste av oss er jo ganske pragmatiske og tilpassingsdyktige, og har ventet oss til situasjonen
og mer eller mindre resignert, og konsentrerer oss heller om vår kjære forskning og vitenskap, som jo mye hyggeligere å drive med enn slike konfliktfylte ting. I mars 2022 kom den kjente, som kjente store rapporten fra, om akademisk ytringsfrihet fra Kjerulf-utvalget, og den grundig på noen områder, men understreker samtidig at utvalgets mandat ikke var å foreta granskning, og derfor til tross for at noen problemer godt belyst her, så finnes det andre sider som ikke tas opp og fortsatt nesten ukjent. Og der disse til dels langt alvorligere, og noen av disse tilfellene langt alvorligere enn de som kommet frem hittil, og etter mitt syn bør slike forhold granskes. Jeg tok opp nettopp dette i et møte i Kronos lokaler i mars 2022, da Anine og andre la fram denne rapporten, og Anine sa seg enig i dette, og jeg skal her vise litt klipp fra den videoen som nå ligger ute på, i Kronos Den gikk fint sist jeg prøvde, men nå skal jeg se prøve igjen. Kanskje gå tilbake. Nå. Så var jo enkelt å svare på. Nei, det du tar opp jo kjempe, det et kjempeproblem. Vi jo ikke et granskningsutvalg, så vi har ikke kunnet gjøre noe med noen av de fortellingene vi har fått inn, og vi har fått inn noen av den karakteren du skisserer der. Og det å få en gjennomgang av en del sånne saker, det tror jeg vil være veldig viktig, ikke minst for å løfte frem. Altså, det noe med, det ikke alltid at troll sprekker i lyset, men hvis du ser hvor dårlig praksis det noen steder, så kan det kanskje skremme andre fra å opptre like dumt. Ja. Jeg på liksom. Okay. Vil du starte, Anine? Borten Moe sa så alltid interessert i dette her, og så dette noe som kanskje kommer. Og hvis vi ikke kan snakke litt mer om begrensningen i disse tidlige undersøkelsene og hva som kan gjøres videre. Men det vel unødvendig her å understreke at ytringsfrihet ekstremt viktig, og at fremodige ytringer og kritikk helt essensielt for å for sannhetssøken og forskning, og for å avsløre feil og svakheter, alt fra svake argumenter og misforståelser og slurv, til ren bløff, juks, sløsing, maktmisbruk og urett, både i forskning og ledelse. Men hvor mye vi faktisk taper på dagens situasjon av både ressurser, tid og talenter, tror jeg alt for lite kjent. Slik undertrykking av fri og åpen kommunikasjon medfører at alvorlige problemer kan forbli uløst i lang tid og vokse, og etter mitt syn dette både uverdig og skadelig. Slike problemer finnes som kjent ikke bare i Norge, men her en kjent sak fra Københavns Universitet i fjor, for å minne om at det samme skjer i våre naboland. I tillegg til disse alvorligste og klareste sakene, så finnes det en underskog av gråsoner, med til dels også store forskjeller mellom ulike miljøer. Noen opplever mest kritikk og motstand utenifra, sånn som Cecilie vil snakke om, og andre innenfra, slik som Jonas har opplevd. I det hele tatt, dette et stort problemkompleks med mange ulike fasetter som lett kan forveksles, og dette kan skape uklarheter. Og siden vi ikke rekker å dekke alt i dette møtet, så vil vi forsøke å fokusere diskusjonen for å unngå at den blir for sprikende og springende. Så vi har blitt enige om å fokusere mest på noen få sentrale spørsmål. For det første, dagens hovedtema jo ytringsfrihet for akademikere. Altså vår frihet til å ytre oss saklig, også kritisk, spesielt om vårt fag og forhold i akademia, uten risiko for eller trussel om straff eller represalier. Så det hovedtema. Og jeg må nevne at dette noe forskjellig fra akademisk frihet, et litt annet begrep, som den friheten vi har som forskere til å styre vår egen forskning og publisering, som også svært viktig, men altså ikke dagens hovedtema. Spesielt vil jeg ta opp det forhold at ærlige, saklige, faglig baserte ytringer kan bli møtt av skarp kritikk og rettesettelser fra maktpersoner, for eksempel basert på bekymring om institusjonens omdømme, eller ulike forståelser av roller eller ytringsfrihet. Dette kan skremme folk til å fra si sin mening,
og en får disse sakene fra Hellestveit og Nørland som eksempler. Mer generelt vil jeg ta opp at dette litt ukjente og forsømte problemet, at mange akademier faktisk ikke våger å snakke åpent og ærlig om visse sensitive spørsmål, av frykt for ulike typer represalier fra maktpersoner. Hvor utbredt er dette? Hvilke skadevirkninger kan det ha? Og hva kan gjøres for å bøte på det? Noen ting som vi ikke rekker å snakke så mye om, det er andres viktige spørsmål som vi kan ta av senere, om ytringsfrihet for akademikere er noe annet enn for andre borgere, politisk korrekthet versus ukorrekthet, scenenekt, woke og så videre, og slike ting som saklig vitenskapelig uenighet og debatt, og konkurranse om ressurser og stillinger, som jo er en normal del av vitenskapelig virksomhet og konkurranse, som er til dels uunngåelig. Og også forskning versus aktivisme, som har vært diskutert nylig, får vi spare til en annen gang. Ja, med dette så er det her gleden av i ordet til Cecilie, fra Cecilie Hellestveit fra Folkerettsinstituttet. Vær så god. Så skal jeg se om jeg kan få litt strøm her. Tusen takk for invitasjonen. Har vi noen sånn strømkammel her, eller har vi ikke det? Ja, her borte. Der. Yes. Supert. Ok, jeg skal ikke bedrive sånn death by PowerPoint, så jeg tenkte jeg bare skulle snakke litt. Tusen takk for invitasjonen. Jeg har fått i oppdrag å rekapitulere det som skjedde i 2021, da jeg sto i en internasjonaliseringsdebatt, altså en debatt som handlet om internasjonalisering i akademia. Og det er veldig mange positive, først og fremst positive konsekvenser av det. Det har jeg alltid ment, og det mener jeg fortsatt. Men det har også enkelte negative sider ved seg, som jeg da mente at vi burde også ta opp til diskusjon. Det ble en ganske langvarig debatt som gikk i 3 måneders tid. Og den startet på bakgrunn, den startet litt tilfeldig på bakgrunn av et Khrono-intervju, hvor jeg ble intervjuet om spørsmålet «Hvorfor er det så få akademikere som er intellektuelle i Norge?» Og det jeg gjorde da, det kan man si, ja, det er riktig da, men det var i hvert fall det som var temaet. Og jeg var litt urolig over at kun noen få personer fra hvert fagfelt tar på seg den rollen i Norge. Og da snakker vi både på en måte i det offentlige, men også overfor statsmaktene på mange forskjellige måter egentlig. Og da sa jeg som følger at samfunnsdebatten bør ikke bare bli drevet frem av partipolitikken, de store problemstillingene i samfunnet, der man skal stake ut langsiktige prioriteringer, bør også diskuteres fra filosofiske, historiske og kulturelle perspektiv, altså mer faglig deltakelse, var det jeg etterlyste. Og så var spørsmålet, men hvorfor er det så få da akademikere som er intellektuelle i Norge? Og da hadde jeg 9 forskjellige strukturelle forklaringer på dette, som jeg ramset opp. Og en av de 9 handlet om et økende antall akademikere i Norge som er utenlandske forskere. Og sitatet i Khrono om akkurat den forklaringen, i tillegg til disse 8 andre, var som følger. De utenlandske forskerne kjenner jo ikke det norske samfunnet og er ikke her for å investere i det. De er her fordi de ikke får jobb på universiteter med størst prestisje ennå. Noen fagfelt er nå så dominert av utenlandske forskere at det nesten ikke er flere nordmenn igjen blant de ansatte. Altså, hva er poenget med forskning som ikke først og fremst har det norske samfunn som utgangspunkt? Det er en ganske spissformulert sak, som jeg vel egentlig ikke hadde sagt, men fordi i dette intervjuet så snakket jeg om 4 typer utenlandske forskere. Det er de som er headhunted, altså de som selv er i verdensklasse, og som vi får hit. Og så har vi de som er her fordi Norge er i verdensklasse på enkelte få utvalgte fagfelt. Så det er, de kommer hit fordi vi er i verdensklasse. Og så har vi de som trekkes mot Norge fordi det er Norge, fordi de liker naturen eller kulturen eller har kjærligheten her.
Og de er jo her også fordi de ønsker å være her. Så det er ikke de forskerne, de tre grupper av forskerne som vel utgjør brorparten av de utenlandske forskerne i Norge. Det var ikke de jeg snakket om, jeg snakket om den fjerde gruppen. Og det er de som tilhører det akademiske prekariatet. Det er den klassen av akademikere som særlig etter finanskrisen har slitet med å få jobb. Så de er på jakt etter jobb der hvor det er mulig. Ikke sant? Og da drar du dit hvor du får anledning til å få jobb. Og det er et ganske stort problem internasjonalt at ikke vi har nok penger til akademia egentlig. Det er det det handler om. Vi prioriterer ikke akademia nok, og det gjelder i alle land i verden, er min bestemte påstand. Men det er en litt større diskusjon enn det sitatet som ble tatt ut. Det eksploderte jo ganske fort i sosiale medier, og da kunne jeg ha valgt å si «Nei, men det var ikke det jeg mente, skjønner du?» Og så tenkte jeg litt over saken, og så tenkte jeg «Nei, ok». For denne tematikken har vi jo faktisk snakket opp en del de siste par årene, og vi bekymrer oss litt, eller jeg gjør i hvert fall det. Så kanskje det er dette som er en gyllen anledning til å ta den diskusjonen. Og det gjorde vi til gangs. Og årsaken til det var at i 2021, som jo allerede er 3 år siden, så var det ved enkelte akademiske institusjoner, så hadde andelen utenlandske forskere ved tilsetninger årene før 2021, altså de umiddelbare årene før, var 70%. For eksempel ved Historisk-filosofisk fakultet ved Universitetet i Bergen, av de rekrutterte til faste vitenskapelige stillinger i årene 17-20, så var 85% utenlandske forskere. Og ved Historisk-filosofisk fakultet ved Universitetet i Oslo var andelen i midlertidige vitenskapelige stillinger i de samme årene mellom 70% og 80%. En ganske betydelig andel, sant? Så det gjør at dette er jo noe man på en måte kanskje skal ta opp til diskusjon. Og så var det også en litt sånn interessant statistikk som tilsa at det var noen forskjeller mellom Norge og våre skandinaviske naboer, fordi på Clarivets liste over de mest siterte forskerne i verden, så utgjorde de utenlandske forskerne i Sverige 21%. I Danmark utgjorde de utenlandske forskerne 22%. Og i Norge utgjorde de utenlandske forskerne 78%. Så det var også litt sånn, hva er det som skjer her da? Så det var i hvert fall verdt en diskusjon. Og så tenkte jeg strengt tatt også at med min profil, jeg snakker mange språk, har vært ansatt som midlertidig vitenskapelig ansatt ved HF-fakultetet, ved juridisk fakultet her. Har vært utenlandsk forsker i Tyskland, i Frankrike, i USA og i Israel, så jeg har på en måte både vært og vært ved mange av instituttene i Norge, så jeg tenkte at det var kanskje jeg som skulle ta den debatten. Reaksjonene var at rektor Kurt Reiss ved NMBU på det tidspunktet uttalte i løpet av få dager at pressen burde vurdere å la være å sitere forsker Cecilie Hellestveit. Sa den utenlandske professoren Kurt Reiss til Cecilie Hellestveit, som har vært sånn rødtelefon for alt som skjer sør for Middelhavet for norsk presse i en god del år. Og det ble bråk av det. Men det var jo unektelig et forsøk på fra en myndighetsperson i akademia å gi streng beskjed til noen som står under han i hierarkiet om å ikke si mer om den saken. Og så var det en professor ved juridisk fakultet ved UiO, som jeg har både samarbeidet med akademisk og som jeg har undervist for. Jeg var en del av et akademisk bokprosjekt hos vedkommende. Hadde presentert et paper og skulle levere et bokkapittel. Og så underviste jeg på denne professorens masterkurs og var veileder der og sensor. Så fikk jeg en mail av professoren om at jeg måtte utstoppe og uttale meg sånn om utenlandske forskere. Og så sendte jeg vedkommende da et utdrag av det som var blitt sagt. Og så fikk jeg et par dager senere en ny mail hvor det står at uheldigvis har flere internasjonale forskere blitt svært opprørt av fortellingene du har provosert frem i mediene. Det var for så vidt litt riktig. Utenlandske forskere ved fakultetet er blitt utsatt for fremmedfientlig trakassering og diskriminering av både studenter og andre kollegaer. Det beklager jeg, men det er for så vidt noe jeg konstaterer. Og så kommer jeg tror derfor det er best hvis du venter noe tid med å forelese ved fakultetet igjen. We need to heal.
Så det betyr at jeg da fikk beskjed om at jeg ikke skulle være med mer og undervise den høsten. Og så går jo ikke jeg så stille i dørene, så dette ble det jo også en litt bråk av. Så jeg endte opp med å få undervise den høsten. Og etter det har jeg ikke samarbeidet mer med denne professoren, så jeg var ute av dette, ble kastet ut av bokprosjektet, og så har jeg ikke undervist mer på hennes masterkurs. Men det anser jeg for å være en naturlig konsekvens av det som skjedde. Men hvordan var reaksjonene for øvrig? Jeg mener nok at i sum så tenker jeg at den reaksjonen som kom fra akademiske institusjoner enkelte steder var veldig riktig. Den var intuitiv, og man gikk ut og sa «Nå må noen skjerpe seg». Pressen var veldig god å ha, for å si det sånn. Den hadde en instinktiv reaksjon på dette, hvor man så maktforholdet. Det var mange ledere som tok tak i dette og sa at sånn skal vi ikke ha det i norske akademier. Og pressen slapp det ikke. De fulgte opp i forhold til represalier eller hvordan står det til nå da. Så jeg opplever nok at pressen var god i den prosessen. Det som var mest bekymringsfullt for meg, i tillegg til en del enkeltpersoner som var veldig klare på hva de mente burde skje, både med ytringene og med meg, så var det mest bekymringsfulle for meg at jeg fikk veldig mange e-poster og telefoner fra mennesker i Norsk Akademia, både på ledernivå, altså på instituttledernivå, og for så vidt andre i faste vitenskapelige stillinger, som sier «Jeg støtter deg, jeg mener det er en viktig sak du tar opp, men jeg kan ikke gi uttrykk for den støtten offentlig!» Og det, synes jeg, er et ubetinget problem. Fordi dette er jo ikke noe vi nå diskuterer fordi vi er fremmedfientlige. Det er fordi det er en strukturell endring i Norsk Akademia som fortjener vår oppmerksomhet. Ikke nødvendigvis fordi vi skal snu utviklingen, men vi må diskutere hva den innebærer slik at vi kan ta tiltak for eventuelt å redusere de negative effektene dersom slike finnes. Men det vet vi jo ikke hvis ikke vi har fått diskutert det. Og det er det som er problemet her, ikke sant? At denne type diskusjoner, hvis det er ett sted den hører hjemme, da er det da vitterlig i akademia. Så skal jeg si en ting til. Nå skal jeg bare se litt på tid. Har jeg litt tid? Og litt mer tid? Jeg noterte meg følgende at begge de to professorene som var tydeligst ute og forsøkte å disiplinere meg, fordi det var det dreide seg om, eller få meg til å tie stille, de var begge amerikanske professorer. Og det tror jeg ikke er tilfeldig. Fordi når vi har en stor og tung representasjon av utenlandsk akademisk kultur i landet, så importerer vi også utenlandsk ytringskultur fra akademia. Den er ikke lik den vi har i Norge. På langt nær. Ikke er den lik, og ikke skal den være lik heller. Fordi når du kommer fra en nasjon, en vitenskapelig tung nasjon som USA, eller Tyskland, eller Frankrike, eller Storbritannia, da ser den akademiske ytringskulturen annerledes ut. Hvorfor det? Fordi store vitenskapsnasjoner med tunge konkurrerende fagmiljøer som tilhører ulike vitenskapelige skoler, eller store land med betydelige konkurranse mellom private forskningsinstitusjoner, der er det ofte veldig tette forhold mellom professorer og de som står høyt oppe, og de som er lenger nede i systemet. Det er en betydelig forventning om akademisk og institusjonell lojalitet. Sant? Det gjør at det er en disiplin internt i disse akademiske institusjonene. Jeg har selv vært forsker både i USA, i Frankrike og Tyskland. Det er noe helt annet enn her, for å si det forsiktig. Sant? Og så har vi store land med offentlig finansierte akademiske institusjoner og en tung meritokratisk kultur. Der er det ofte slik at det er veldig høy status knyttet til professorater, og det gjør at den enkelte professor har streng disiplin over undersåttene sine. Fordi de betraktes i stor grad som professorens undersåtter.
Og det er også her, sant, det er store forskjeller i lønn og privilegier mellom professorer og andre vitenskapelige ansatte, lenger nede på rangstigen, og det reflekteres i hva som kan, hva man som undersått kan, skal eller bør ytre seg om. Så. Når jeg har vært forsker i utlandet, så er det slik at hvis du da snakker med pressen, så skal absolutt alt du sier skal være klarert med professoren først. Jeg har aldri opplevd i Norge, og jeg har vært ansatt eller tilsett ved mange forskjellige institusjoner i Norge. Og så finnes det en annen type variant fra altså land med autoritære tradisjoner. Enkelte av de enkelte steder i Norge, skal ikke gå i detalj på hva eller hvor, for dette handler ikke om personer, ikke sant? Det handler om strukturer. De kommer fra land med autoritære tradisjoner. Østeuropeiske land som kanskje ikke har blitt EU-land, da, for å si sånn. Sant? Og hvor du kommer, særlig innenfor samfunnsvitenskapene, så kommer du fra et sted hvor du som akademiker ikke skal være motmakt mot staten. Det er livsfarlig. Og det er klart, når du får institutter i Norge som er dominert av professorer, når det bare er ansatte fra autoritære stater, som ikke har kommet hit sånn som Nina Witoszek, som utnytter muligheten på en helt fantastisk måte. Og kunne vi bare hatt slike som Nina Witoszek i landet? Så, ikke sant? Men det er ikke et vilkår. Så vi må se at når vi har en import av utenlandske forskere, så importerer vi ulike typer tradisjoner for akademisk ytringsfrihet. Og da er spørsmålet mitt. Hva gjør vi i Norge for å hegne om den akademiske ytringsfriheten som vi har i Norge, og som vi skal ha i Norge, og som vi må ha i Norge? For den ser som sagt annerledes ut enn den gjør i andre land. Hva er akademias funksjon i små stater? Det er en måte å være en integrert del av kunnskapspyramiden til den lille staten. Vi skal virke med makten. Sant? Vi skal gi makten gode instrumenter for å styre samfunnet på en god måte. Og så, dette er enda viktigere, vi skal være en uhildet leverandør av analyser og perspektiver som ikke er vasket politisk eller økonomisk eller av andre, og som gir grunnlag for en opplyst styring av samfunnet. Altså, akademia skal være premissleverandør for motmakten overfor staten. Og i Norge, veldig viktig, fordi staten er i utgangspunktet alt for sterk. Hvem er det som kan stå opp mot departementene i Norge? Hvor veldig mye av ekspertisen sitter? De beste juristene, hvor går de? Inn i lovavdelingen. De beste økonomene, inn i finansdepartementet. Hvorfor det? Du må ha veldig mye tyngde for å stå opp som en god motmakt mot dette, og levere premisser slik at resten av samfunnet kan fungere demokratisk. Og så skal du bidra til en opplyst demokratisk offentlig samtale i tillegg. Dette er funksjonen. Har vi en akademisk ytringsfrihet nå som ivaretar de funksjonene der? Jeg vet ikke, da kommer jeg med mitt postulat, og nå skal jeg avslutte. Når den akademiske ytringsfriheten i Norge ikke er under press, da betyr det at akademia ikke gjør jobben sin. Da fungerer ikke akademia i Norge slik akademia bør og skal. Men hva betyr dette? Jo, det betyr at akademia må utstyres med strukturer og en kultur og en ledelse som er motstandsdyktig både overfor det presset som kommer utenifra, og særlig da på en eller annen måte fra statsmakten, men også det veldig viktige og kanskje enda viktigere for akademikere, presset innenifra. Og så skal jeg bare helt avslutningsvis si at en av mine bekymringer rundt utenlandske forskere er knyttet til det i Norge, fordi dagen i dag så har jeg sysselt med et høringssvar på det nye forslaget om straffelov for bidrag til påvirkningsvirksomhet. Det har kommet tilbake igjen. Ny versjon. Og det er utvidet i praksis. Og rommer og rammer akademia i stor grad. I tillegg så har vi en eksportlovgivning som nå går frem og tilbake. Vi sender den tilbake til departementet hele tiden, ikke sant? Fordi at vi vil ikke at staten skal bestemme hva det snakkes om inne på norske campuser på doktorgradsseminarer, fordi det er egentlig det som ligger litt føringer på. Vi vil ikke ha det. Og så er spørsmålet, hva slags type instituttledelse trenger du for å stå imot staten når den kommer, og vi styrer mer og mer av den vitenskapelige kunnskapsgenereringen inne på campus? Jo, da trenger du noen som forstår makt i Norge.
Og du må ha noen som forstår hva akademia skal levere i det norske samfunnet. Og det, mine damer og herrer, mener jeg er hele poenget med akademisk ytringsfrihet i Norge. Og jeg vil også hevde at gitt den tiden vi lever i, så i hvert fall i min levetid, så har vi vel aldri trengt et sterkere ytringsfrihetsmiljø i akademia enn vi gjør akkurat nå. Takk. Mange takk, Cecilie. Så det innlegget til Jonas Nørland fra NTNU, som vi ser frem til. Skal jeg skifte? Der. Hørte dere meg? Funker den her? Ja. Kjempebra. Tusen takk for muligheten til å forhåpentligvis si noe interessant jeg også innenfor dette temaet. Jeg kommer til å fokusere litt på min erfaring primært da. Så litt om min sak. Startet her 27. november. Mandag 27. november i fjor. Det var en litt sånn spesiell dag. Jeg og en kollega, vi ble intervjuet av noen journalister i Dagens Næringsliv. Vi pleier jo vanligvis, hvis vi blir intervjuet, så pleier vi å få en sånn sitatsjekk. Men akkurat den mandagen, så da skulle jo da den rapporten til Rystad Energi, den skulle presenteres hos NHO klokka to, og så skulle vi presentere vårt arbeid da. Senere på dagen for Norges tekniske vitenskapsakademi i Trondheim. Så akkurat den dagen så ble den sitatsjekken gjort litt muntlig. Og så kom vi jo da med mange, vil jeg si, gode faglige innspill. Men så hadde vi også noen sånne litt mer spissformulerte utspill også. Og de ble jo da selvfølgelig valgt ut av journalisten. Det var kanskje noe av det som skapte litt av den ettertid. Blant annet så ble jo det ordet med bestillingsverk brukt. Det var en ting. Og så sa vi blant annet at vi tvilte på at noen investorer ble overvist over dette verket som leveres, og så sa vi da at det er trist da, at på en måte at vi skal ha beslutningsgrunnlag som er basert på ting som er kjøpt og betalt da, mente vi. Så vi mente at vi kunne underbygge det vi sa. Og så er det jo greit da, ikke sant, at i en sånn debatt, så et annet spørsmål, det kunne vært at hvis det var da veldig, veldig tydelig og klart da, at dette her ikke var et bestillingsverk, så hadde det vært en kjempeinteressant diskusjon, og at jeg hadde blitt angripet da, med det, og så sagt, Jonas Nørland, du mener at dette er et bestillingsverk, vet du hva? Her er grunnene for at dette ikke er et bestillingsverk. Du tar rett og slett feil, Jonas. Det hadde jo vært en fin måte å ta det på, men det handlet jo ikke om det, fordi alle visste jo at dette var et bestillingsverk, ikke sant? Så da var det heller mer på en måte at dette er ord man ikke kan bruke, ikke sant? For nå er det jo gjort, det var en annen forsker på NTNU som hadde studert da, konsulentrapporter i Norge, og det er jo egentlig ikke noe grunnlag for å si at konsulentrapporter i Norge er noe annet enn bestillingsverk, og grunnen til det er jo fordi at hvis du er en interesseorganisasjon, så er du jo ikke interessert i å få en fullstendig nøytral, objektiv vurdering av et eller annet tema. Da er du interessert i å betale noen faglige aktører for å levere de beste argumentene for å pushe dine interesser.
Og dermed så finnes det ikke noen dokumentasjon i Norge på at konsulentrapporter går noe i går på kompromiss eller går i motsatt retning av interessene til de som har betalt for dem. Og det er derfor konsulentrapporter har verdi. Så den rapporten vi leverte, den fikk vi 0 kroner for, men den rapporten som dem leverte, den kostet 1,5 millioner. Så det på en måte... det jo derfor disse konsulentrapportene har verdi. Det fordi at de bestilt for å pushe en agenda som passer med de som har kjøpt. Så da kom jo dette her innlegget fra Anne Borg på NTNU. Og det var jo litt spesielt. Jeg var jo på da klimakonferanse i Dubai. Så fikk jeg en telefon fra en journalist i Dagens Næringsliv. Og det var altså da før dette innlegget ble publisert. Og han sa, du, rektoren din er ute og kritiserer deg og din kollega. Har du hatt noen kontakt med henne? Og så sa jeg, nei, jeg har ikke hatt noen kontakt med henne. Og da ble jo han veldig, veldig overrasket. Oi, dette var jo en interessant sak. Så hadde han lyst til å lage en intervju rundt det. Da. Det er jo litt sånn strategisk. Da. Før innlegget ble publisert, så var det allerede i gang med å lage et intervju med meg og min kollega, da, hvor vi da på en måte prøvde å forklare litt hvordan vi opplevde det. At vi fikk jo da liksom høre litt av poengene hennes i dette innlegget da, og at det sa vi jo der og da at vi ble veldig veldig sånn satt ut. Vi hadde aldri trodd det kom til å skje. Vi sa jo til den journalisten at vi følte oss rett og slett dolka i ryggen og at dette er jo ikke sånn ledere på et universitet skal holde på når vi som forskere da går ut i en sak hvor det mektige, pengesterke aktører inne i bildet. Da er det jo og spesielt ikke bare at det mektige og pengesterke aktører inne i bildet, men det også kontroversiell sak og det stormer rundt noen forskere. Så sa jo vi det til andre journalisten at da jo vi redd for at når folk ser det, at hvis du uttaler deg om kontroversielle temaer, hvor det mektige, pengesterke aktører inne i bildet, så ser du da vet du hva du kan vente deg. Og det jo også noe jeg har sett også på mitt eget institutt, mine egne fagmiljøer, så ser de, ja, jeg ser også den debatten her. Jeg orker ikke å gå inn i det, så det har en dempende effekt. Jeg kjenner mange som ikke orker å formidle noe av sin kunnskap i offentligheten, og spesielt innenfor for energifeltet. Det mange ting som de frustrerer seg, kommer ut i samfunnsdebatten, som ikke sant. Men de tør ikke å si at det ikke stemmer, fordi at de vet at da bryter krigen løst, rett og slett. Og så ble det jo... Litt spesielt denne situasjonen her da. Det var jo ikke bare at dette her var et bestillingsverk. Det har jo kommet fram ettertid at det faktisk var et bestillingsverk. Og at det var rett og slett en reell bekymring. De som hadde kjøpt rapporten, det var en reell bekymring om at kjernekraft er en avsporing av debatten i Norge. Og derfor så var målet med hele rapporten å legge hele den kjernekraftdiskusjonen død i Norge, slik at alternativene da slipper konkurranse. Slik at vi da kan bare bestemme oss for at sånn ser fremtiden ut, sånn ser ikke fremtiden ut, i stedet for å si at vi vet ikke helt hvordan fremtiden ser ut. La oss ha kortet åpne, så var det heller at vi skulle liksom definere at kjernekraft, den diskusjonen skal vi ikke ha videre. Det var liksom det som var målet. Nå det ikke sikkert at det det som skjedde etterpå, men det som også tydelig, det at det var
en bestillingsrefs på gang. Og da viste det seg da at min øverste leder var i kontakt med Anniken Haugli i NHO, og ville da liksom halvveis unnskylde seg da, for at vi hadde vært ute i debatten. Og vi ser også her at at du får ros når hun da pleaser den Knut Sunde som da skulle bli administrerende direktør i Norsk Industri, men som ikke fikk den som resultat av denne saken. Og vi har også fått litt innsikt i litt av holdningene her, blant annet at akademisk ytringsfrihet og forståelsen av denne er en del av utfordringen. Det, den har også hun blitt utfordret på gang, og ikke fått noe svar på det. Hva mener man med et sånn påstand? Og så ble det også sagt på SMS at når jeg kom hjem fra Dubai, så skulle jeg bli håndtert. Så du kan jo lure på hva det betyr. Det ble jo faktisk, når jeg kom hjem, da, så ble det faktisk opprettet en sånn intern personalsak mot meg. Den kom jo rett ut av det blå, og det var jo på en måte litt sånn cherrypick. Men den ble til slutt henlagt også. Så det er liksom, jeg har ikke noe grunn til å si at det var noe sammenheng der eller ikke. Ingen grunn til å si det, men det var bare litt pussy. Jeg har aldri fått svar på hva er det egentlig det betyr at når jeg kommer hjem fra klimakonferansen, skal jeg bli håndtert. Det har jeg aldri fått svar på. Så det er fortsatt et spørsmål jeg tenker på den dag i dag. Da. Ja. Så de store effektene av sånne type saker, og spesielt innenfor energifeltet i Norge, når det kommer til energiforskning, så er det ekstremt mektige og pengesterke aktører, og det er veldig, veldig mange forskere. Nå er jeg bare en førsteamanuensis, men jeg kjenner flere professorer som jobber innenfor energifeltet, og som da har gjort det som du ser her med den blyanten sin. De har på en måte tenkt at ja, de har lyst til å ha et greit privatliv, sier de til meg, og ønsker ikke å delta i diskusjonen. Men det, da er jo det, mange av disse menneskene er jo, det er jo kompetente mennesker, og som kan masse om ting som ikke jeg kan alt om. Men så vil de ikke bidra, fordi at de ser at den kulturen rundt det med at å ytre seg innenfor dette temaet, det er liksom, jeg skulle ønske at de hadde hatt mot, men disse menneskene, de vil jo da også måtte betale en pris, ikke sant? Men det er også en del av samfunnsoppdraget at disse menneskene faktisk kan komme til ordet i debatten med sin kunnskap. Og det er det jeg håper at på en måte, vi kan prøve å inspirere disse folkene da, til å vise at det er også positive sider av dette her og at ytringsmot også kan ha en oppside, og ikke bare en nedside, som mange av disse menneskene føler. Da. Og, ja, så dette er da noen av disse menneskene som jeg ønsker å åpne kjeften på, så de kan komme til i samfunnsdebatten og bidra med sin kunnskap. Vi hadde jo da på NTNU for noen år tilbake. Jeg vet ikke helt hva som skjedde med det, men det var jo, vi skulle jo utfordre etablerte sannheter. Vi skulle utfordre alt, og vi skulle bidra med ny kunnskap for en bedre verden. Men så virker det som i dag,
I hvert fall innenfor mitt felt, så jo alt jo etablert, så jo ingen, vi skal liksom ikke utfordre noe som helst. Så hva skjedde med det? Jeg vet ikke. Men i hvert fall det som skjedde var at selv om mange kunne tenke at mens det stod på, så det tøft å stå i en sånn storm som det her, spesielt når lederne dine, ingen ledere støtter deg. Ingen spør deg hvordan du har det, ikke sant? Så ser jo mine kolleger det. Jeg har til og med kolleger som på en måte fikk bombardert e-posten sin med klager over hvor dumme de var som samarbeidet med meg da, og forsket sammen med meg. Og det er også litt sånn interessant, da, det der interne greia. De kommer ikke til meg og sier, Jonas, hvorfor sier du det her, hvorfor sier du det her? Når det går til mine kolleger, de jeg samarbeider med, for å true dem til å bryte alle bånd med meg. Men selv om det da kan være litt sånn tøft å stå i det greiene der med interne ting på institutt og sånt nå, så det jo også en oppside som denne her saken viste. Fordi det jeg merket, det var at når, selv om det var masse splid internt på mitt institutt, og det var, jeg fikk høre om at masse folk som hadde kontaktet flere folk på mitt institutt og misfornøyd med disse to forskerne i meg og min kollega og så videre, så var det akkurat som at en gang den der kom, når rektoren gikk, så bare plutselig så skulle instituttet ha et eget seminar om akademisk ytringsfrihet, og så var det plutselig lov å bidra konstruktivt i samfunnsdebatten likevel. Så ikke vet jeg hva som skjedde, men det var i hvert fall litt spennende da, at det at noen måtte falle i en sånn sak, da, det gjorde i hvert fall noe og bevegde folk litt, i hvert fall i riktig retning. Så det var veldig gøy å se. Takk for meg. Hjertelig takk. Det var en sterk historie. Og nå vil vi gjerne gå rett på debatten og til disse gode innleggene. Så da kan dere ta plass her oppe ved disse bordene her oppe, alle har. Kan damen få lov til å ta plass her ute på flanken, eller? Er det greit? Ja, ytterliggående. Jeg er fundamentalistisk i mitt. Ja. Jan Fridtjof Bernt og Helge Holdner har ikke sagt så mye hittil, så har dere noen umiddelbare kommentarer til dette siste først? Etter hvert skal vi også slippe til da spørsmål fra salen, men kanskje få en liten noen runder her først fremme? Jeg er på nettet nå, ja. Ja. Vi skal være veldig kort, fordi at ellers vil det bli veldig langt. Men altså veldig kort, fordi at dette går litt på hva det er vi diskuterer, og hva vi tror vi diskuterer. Og for det første, allting var ikke mye bedre under krigen, heller ikke etter krigen. Universitetene har vært veldig autoritære strukturer opp gjennom årene. Hvor autoritære de har vært, har vært avhengig av de som har styrt, og det var jo i gamle dager, gode gamle dager, så var det professorene som styrte. Så har det skjedd noe med hele, men det som var liksom oppsiden var jo det at universitetene da ble sett som uavhengige institusjoner. De skulle ikke kunne instruere, de skulle ikke kunne påvirke, de skulle kunne utvikle forskningen på forskningsmessige premisser, og så fikk de som var i toppene på universitetet finne ut hva det var. Det som så har skjedd er i midlertid at forståelsen av universitetenes rolle, og også universitetenes selvforståelse, etter hvert har blitt ganske endret. Og derfor så kan jeg si at når vi går inn i denne diskusjonen her, så kan vi starte på en ene, og den er veldig viktig. Nemlig å vise alle de merkelige tingene som skjer når det gjelder ulike måter å styre og påvirke ytringer fra forskere, både i vitenskapelige sammenhenger og som deltakere i samfunnsdebatten ellers. Men på den andre siden så må vi bare si at, og derfor vi hører nå fra Trondheim, det var jo veldig hyggelig ende på historien, men var det egentlig det?
Det er kanskje bare et sånt interimsperiode, hvor man da liksom går en sånn liten strafferunde, og så fortsetter livet på samme måten. Hvorfor fortsetter livet på samme måten? Ikke fordi at det sitter ondsinnet og autoritære mennesker rundt omkring på universitetene, men fordi at dere lager strukturer som gjør det helt klart at alle spør til syvende og sist på hvilken side av, av skiven er smøret, hva er det inni for meg? Og her er det da to poenger som er veldig viktige. Det ene er selvfølgelig at vi har etter hvert fått en situasjon hvor universitetene er avhengig av massive økonomiske overføringer fra staten, fra forskningsrådet og fra private samarbeidspartnere. Alt dette er veldig bra, det er helt nødvendig, men det har skapt en hel del føringer i hvordan man tenker hva det er å være forsker. Og på statssiden så har det vært dette med at man skal gi at dette er samfunnsnytteargumentet. Og hvem definerer samfunnsnytte? De som er på toppen. Og det eksempelet som er nevnt her med kjernekraft må vi nesten bare holde frem, fordi at det er en kontroversiell sak om man kan være for eller imot forskning på kjernekraft. Men det er ganske klart at det har gått ut veldig tunge politiske signaler fra regjeringshold på at man ikke ønsker å prioritere eller legge til rette for kjernekraft. Og det har gitt seg til, for eksempel når man har lyst ut på forskningsrådssammenheng, prosjekter som skulle gå på å se på hva som da kunne være alternative måter å organisere kraftforsyningen økonomisk i landet på, så ble det sagt veldig klart at dette ikke skulle involvere forskning på kjernekraft. Og det tok man så langt at noen søkere som da ville ikke i og for seg lage nye reaktorer eller noen ting, men så vise hvordan man kunne lage strukturer, og man kunne knytte kjernekraftvirksomhet sammen på en måte som var samfunnsøkonomisk, kunstteknisk mulig. Rett eller galt vet ikke jeg, men i alle fall hele poenget var at da fikk de bli første omgang avvist, fordi de skulle ikke ha, ordet kjernekraft skulle ikke være med overhovedet i de samfunnsøkonomiske bedragene. Jeg måtte bare nevne dette, og så skal jeg bare kort, for nå ikke jeg skal begynne å holde innlegg som jeg truet med at jeg, som jeg prøvde å si jeg ikke skulle gjøre. Det andre er jo da selvfølgelig at dette smitter over på universitetsledelsen, ikke sant? Den er jo under press. Den er under press for å gjøre universitetet til populært, og for at universitetet skal få penger fra staten. Det er under press for å gjøre seg populær hos, på de temaene hvor man kan få penger fra forskningsrådet, fra private sponsorer. Eller der hvor det er populært, vi husker på et forskningsråd for eksempel, driver jo veldig mye virksomhet som er sånn halvvis øremerket, fordi at pengene kommer fra departementer som igjen har lagt inn føringer på hva man har forskning på. Og det som da til syvende og sist, nå kommer grunnen min hovedkonklusjon, det er at problemet her er ikke det at man kan liksom lage noen nye regler om ytringsfrihet og sånn at vi må snakke om det, vi må gjøre noe med det. Problemet er at vi har en organisasjonsstruktur, universitetene som overhovedet ikke er robust nok til å stå imot dette og sikre den balansen der skal være mellom fornuftig organisering og ivareta grunnleggende akademiske idealer. Interessant å si, ja, det er noe vi håper å komme tilbake til, og om vi kan omstrukturere universitetene for å få bedre. Jeg skal ikke gå inn på den diskusjonen, men jeg vil likevel si at den må, vi kan ikke snakke som om vi tror, vi må ikke snakke som om vi tror at vi kan bare fortelle at dette var galt, og sånn skal dere ikke gjøre. Vi må spørre hvem er det som sitter og administrerer systemene. Ja. Cecilie var inne på dette. Med institutslederne, ikke sant? Altså, vi har jo en universitet, det drives jo på nesten alle nivåer av amatører. Hva mener jeg med det? Det menes delvis av folk som er profesjonelle administratorer som ikke har noe særlig forhold til forskning, og delvis av omskolerte professorer som prøver å bli administratorer, og som ikke kan spille regler, ikke kan beherske det, ikke kan passe på. Og derfor så går det så galt som det er gjort i de sakene vi har hørt nå, og sånn kommer det til å skje igjen. Mange takk da, for interessante poenger, mye å ta fatt i her. Som sagt, dette er et veldig mangefasisert område. Rikke, om du vil også si noe kort, Helge, nå? Eller? Kort har jeg fått en litt annen mening. Men jeg kan jo si noe. Så først vil jeg si at både historien til Jonas og Cecilie er veldig viktige eksempler på hvor galt det kan gå. Fordi at Jonas' fortelling om kjernekraft, det er typisk et område hvor vi ønsker faktabasert kunnskap på begge sider. Saken er vanskelig, den har tunge argumenter på begge sider, og vi må høre dem før det opplyste Norge kan ta en avgjørelse på dette. Veldig viktig. Cecilies situasjon er også svært interessant, fordi at på mitt institutt, da jeg kom til det som var NTH, så var det én nasjonalitet, det var norske, alle var utdannet i Oslo, og var kommet tilflyttere.
Nå det 32 nasjonaliteter på instituttet. Det et mindretall som har sin utdannelse her fra Oslo, og det et internasjonalt miljø på en helt annen måte. Nå har ikke vi det samme problemet som at matematikkforskningen har en nasjonal forankring. Det finnes ikke, så en del av den diskusjonen som du endte opp i ikke så relevant for mitt institutt, men selve det utlendinger, integrering i det norske miljøet viktig overalt. Og den diskusjonen må vi igjen ta. Så når det gjelder Jan Fridtjof, så jeg diskuterer gjerne struktur på universitetet og den vi har, men jeg trodde ikke det var tema i dag, så jeg har ikke tenkt å si så mye om det, men et tema som Cecilie berørte, som veldig viktig, at nesten alt i Norge staten. Mm. Altså, det budsjettet på NTNU 8 milliarder kroner fra staten. Så det 2 milliarder kroner som kommer eksternt fra, så totalbudsjettet 10 milliarder. Det betyr jo at uansett hvordan vi snur og vender på det, så vi avhengig av en god diskusjon med våre eiere, staten, og hvordan vi opptrer som forskere på instituttet. Vi slipper ikke unna den diskusjonen fordi vi har noen eiere som tross alt de liker å bestemme, og vi må passe på at vi holder den avstanden sterkst mulig. Vi må opprettholde vår integritet, vi må være i stand til å bestemme våre forskningsmetoder, våre forskningsmål, uavhengig av staten. Men de eier oss, og vi kommer ikke unna helt det. Mange takk. Bare noterer at du snakker om vår integritet og så videre, som det var en monolitt hvert sted, men det har vi jo sett at det ikke og at det da underordnet ofte da blir uforholdsmessig da kneblet forhold til overordnet og ledere. Så det noe vi håper kommer tilbake til. Det noe, Cecilie, har du noe? Ja. Nei, altså for det første så kan jeg si at både Jonas og min sak viser det seg jo bunner i slett sitatsjekk. Så hadde vi bare hatt en bedre sitatsjekk, så hadde vi unngått det. Neida. Men det klippet med Anine synes jeg interessant. Fordi det hun sier at fokus på enkeltsaker gjør at vi kanskje kan avskrekke andre fra å opptre like dumt. Men hvem virker det egentlig avskrekkende ovenfor, lurer jeg litt på. Ja. Ikke sant? Fordi at det klart, den saken som jeg hadde i media, den jo av en litt sånn, når du deltar i samfunnsdebatten, så må du tåle mye. Og så spørsmålet, tåler man like mye hjørmebading? Og mange kommer da til å si nei. Mm. Til dels fordi de nok tenker at de ikke har en ledelse i ryggen som kommer til å bekke de litt sånn ubetinget. Og det et spørsmål. Har vi den gode institusjonelle bekkingen når våre egne forskere, og kanskje særlig de som litt yngre, fordi sånne som oss som begynner å komme opp i årene, vi har ganske tjukk hud etter hvert. Og det greit å stå i et bjørmebad og bli litt skitten. Du ikke ødelagt for livet likevel. Men du 32 og starter en karriere, så det noe helt annet. Og liksom, har vi nok støtte til det? Så det liksom det ene. Men det andre som jeg egentlig mer bekymret for, jo det som Jonas har opplevd. Fordi det var ikke min egen forskning som ble angrepet her. Men det var hans forskning som ble angrepet. Og det mye mer alvorlig, egentlig. Ja. Og så synes jeg også at det sånn som innenfor mitt fagfelt, som en krig, så det slik at etter krigen så holder jo alle med den som vant. Mm. Og det gjelder jo også i min sak, så grunnen til at jeg har en veldig sånn hyggelig fortelling om jeg synes egentlig at vi klarte dette på en god måte, var jo fordi jeg anser at jeg vant. Ja. Ikke sant? Ja. Nettopp, også på mange måter det jo, men altså, hallo. To saker, gledelige unntakstilfeller, vil jeg si, ikke sant? Det aller, aller fleste vil ikke våget å stå i dette på denne måten og vil ha holdt kjeft i stedet, ikke sant? Og det veldig alvorlig ut fra det vi snakker om, at samfunnet har behov for den kunnskapen som da aldri får komme frem. Og det utallige eksempler, og det fører til enorm sløsing i samfunnet, det at det ikke kommer frem riktig nødvendig kunnskap før beslutninger tas. Men kan jeg få bare dele en refleksjon til? Ja. Det jo Jan Fridtjof Bernt som har sagt de klokeste ordene hittil i kveld, som vanlig. Dette handler om strukturer som handler om økonomi. Det det ingen tvil om. Og det bare så mye vi kan gjøre med å bli flinkere til å stå i det. Hvis ikke vi gjør noe med de grunnleggende strukturerne for finansiering av forskning. Vi lever i et land hvor man tror at man blir i verdensklasse etter 8 år. Det gjør man ikke, ikke sant? Og det noe med hvordan staten bruker sine midler, særlig for den grunnforskningen som i hvert fall innenfor mine områder ikke finnes lenger.
Sant? Og den er den uhildede forskningen som skal få lov å foregå mye mer uavhengig av staten enn det staten egentlig vil. Men jeg har lyst til å ta opp det poenget som Anine var inne på, nemlig det at når disse tingene blir virkelig eksponert i pressen og så videre, at ledere har forbrutt seg, så er det en læring i det, at de er ikke så tilbøyelige til å gjøre det neste gang, ikke sant? Så det ligger et håp i det, at det kan skje, men det skjer alt for sjelden, etter min erfaring. Men jeg vet ikke, er det noe... Ja. I en setning, jeg mener bestemt at du overvurderer systemers evne til å bare tilpasse seg og fortsette tilbake der de var. Vi har hatt diskusjoner på en rekke områder i offentlig forvaltning, NAV eller hva du vil, så viser om igjen at sånne her i strafferunder går man, og så fortsetter man i samme kursen, og derfor så må vi ikke bare spørre hva er det de gjør som er galt, det må vi alltid begynne med, men vi må også spørre hvorfor. Ja, absolutt. Hvis vi slutter å spørre hvorfor, så vil det lett bare fortsette på samme måten. Ja. Men det helt enig i en veldig viktig diskusjon som vi håper vi kan følge opp. Hva er grunnen til dette, og hva som kan gjøres med det eventuelt? Og du har snakket om struktur, det er veldig viktig, også kanskje at man får etablert et minimumskrav til ærlighet og saklighet da, i akademia. At det er en skam at det ikke er mer av det. Så Einar, du har et... Einar Røggerud heter jeg. Jeg synes jo dette var to rørende og sterke historier, og mye klokt har blitt sagt, men jeg vil tilbake til akkurat dette kjernepunktet om ledelse. Jeg er da en glad amatør. Jeg har vært 4 år instituttleder, og jeg har gått tilbake til vitenskapen nå, så jeg har ikke noen karriere der, men jeg har vært en glad amatør. Men det jeg opplever, det er at i det systemet som vi bygger opp på universitetene, så... Faktisk så følger man sånne management-systemer. Altså folk går på lederkurs, og det skal da være, institusjonen skal tale med en stemme. Nå snakker du om dette med omdømme, så er det jo omdømmebygging. Altså det er en kultur for at det skal avklares med neste leder, det som blir sagt, og vi skal kjøre den linja der. Så veldig mye ligger i den der tenke... metoden, altså jeg tror alle går på de samme lederkursene og blir på en måte nesten litt sånn hjernevasket til å delta i den dansen da, for å si det sånn. De fleste er da faktisk glade amatører i dette her og prøver så godt man kan innenfor det systemet. Så en ting er de føringene, de økonomiske og styringsmessige føringene vi har fra da hovedsakelig statlig hold. Men også en annen ting at vi griper også selv tak i det måten vi bygger opp universitetene på i hierarkiene våre, gjennom fakulteter, universitetssentralt og på instituttene, og nedover oss og videre, så har vi den der tankegangen om at vi skal på en måte være litt sånn bedriftslederaktige, og vi skal selge sjokolade, så da gjelder det å få solgt mest sjokolade, og da skal vi helst ikke ha noen sak om hvor dårlig det er stilt i den fabrikken vi lager den sjokoladen, for å si det på en måte her. Så det er noe som ligger der som jeg gjerne ser at vi skal ta og gripe litt tak i. Ja, Helge. Ja, jeg har en kort kommentar. Altså, jeg synes du undervurderer litt grann det ansvaret som ligger i å være leder, fordi at det er HR, det er økonomi, det er rapportering, og aksepten for feil blir stadig mindre. Så det er viktig å bli trent i det for at du som instituttleder skal unngå å gjøre de feilene, og at du kan behandle de ansatte på en ordentlig og redelig måte. Det krever kursing, og det krever trening, og det krever en god kompetanse av instituttlederen. Det som er utfordringen og som er problemet og som er det du må arbeide med, er at de ansatte skal være fri til å forfølge sine akademiske, sine forskningsmål, og du skal legge forholdene til rette for dem for at de kan gjøre det. Og oppfordre de som skal søke om penger, det er greit, sånn er verden. Men det er viktig at hver enkelt ansatt føler friheten til å forfølge sine akademiske drømmer og visjoner. Men du må være godt trenet for at instituttet går bra, og du skal ikke undervurdere den jobben, fordi det er en stor butikk, og aksepten for feil er minimal. Det ser vi stadig. Mm. Veldig interessant poeng. Ja, ja, ja. Ja. Vi kommer tilbake til dette med ledelse i senere møter. Men altså, det med den kulturen, dette med å snakke med en stemme, er en del av den kulturen som oppstår i et sånt system som det er. Ja. Det var mitt poeng. Jeg er selvfølgelig det ansvaret, det kjenner vi jo på og forstår. Men en annen, det er jo også dette at det er en forskjell mellom
det folk sier at de støtter, og det de faktisk støtter i praksis, og at det er interessemotsetninger, også mellom ledere og ansatte ofte. Jeg bare si to ord om ledelse, for dette, jeg har jo vært igjennom som nesten dette livet som glad amatør, både som rektor og som leder for Presis vitenskapsakademiet. Og det jeg tror det som er den store grunnleggende feilen når det gjelder forståelsen av ledelsen på universitetet, at det er liksom enten eller, enten så har du sånn profesjonell businessmessig, eller så er du noen flinke akademikere som har visjoner for faget. Og jeg tror på at vi som akademikere burde jo mye mer forstå at alle gode resultater, de kommer frem i samspill mellom folk med ulike forutsetninger. Og det som skjer nå, at nå er det enten en omskolert professor som skal være konge på bordet, eller så er det en eller annen dyktig byråkrat som kommer fresende inn og forteller oss hvordan vi skal gjøre det. De to må sitte med samme bord og snakke sammen. Som jeg satt med samme bord med rektor og direktør i Bergen, og i vitenskapsakademiet her også, med vår generalsekretær. Jeg kunne ikke gjort den jobben selv, men jeg tror likevel at jeg lærte veldig mye og fikk gjort mye fordi jeg samarbeidet med en annen som kunne noe som jeg ikke kunne. Og det er denne her monolitiske styringsstrukturen som er fryktelig farlig, for ingen har plass til alt sammen mellom ørene. Det er veldig mye å si, men det er kjempeviktig poeng, og vi har tatt poeng at dette er viktig for ytringsfriheten, dette med strukturer. Men la oss forsøke å fokusere på selve ytringsfriheten litt mer i videre innlegg. Det var du hadde litt, altså Christian Gundersen så jeg hadde tegnet seg, og to der. Nei, altså også linket til dette med akademisk ytringsfrihet, eller akademisk frihet for så vidt da, til å forske på det. Ja, litt annet igjen. Ikke sant? Det er noe litt annet, ja. Men ikke helt. Nei, det hører også sammen. Det hører litt sammen, men... Ikke sant? Fordi at når du ikke har forskning, så kan ikke du si dette basert på forskning. Jeg bare kan skyte inn at hos oss er dette med akademisk frihet veldig lite problem. Vi får forske på hva vi vil, men det å ytre seg er mye farligere. Så det er det store problemet. Det er veldig forskjell. Ja, jeg kommer fra en disiplin hvor det ikke er slik. Jeg har forsket på krig i 2-10 år, og man forsker ikke på krig i Europa. Det er det bare historikerne som gjør. Jeg er ikke historiker, og vi forsker ikke på krig. Derfor har alle mine forskningsprosjekter frem til, ja, skal vi si, 25. februar 2022, vært definert som noe annet enn det det egentlig er. Sant? Og det er klart det å tro at særlig samfunnsforskning, men jeg er helt enig at det er veldig viktig å forstå at ytringsfrihet og akademisk ytringsfrihet lever under ulike kår i de ulike samfunns- og vitenskapene, teknologivitenskapen og naturvitenskapen. Det er veldig ulike presspunkt, om du vil. Og jeg tror nok for min del, så tenker jeg nok at samfunnsvitenskapene i særdeleshet er underlagt en form for føring. Og det handler jo nettopp om det som Bernt var inne på i forhold til samfunnsnytten. Sånn, det skal være samfunnsnyttig. Hvem definerer hva som er samfunnsnyttig? Ikke sant? På hvilket tidspunkt? Og når du er i et sånt, skal vi si, målregime da, om man vil, med New Public Management, som dette kommer noe fra, så blir det et spørsmål om hva skal være nytten av denne forskningen da? Ja, men det vet vi jo ikke før vi har gjort det. Ikke sant? Og det får du ikke lov til. Ikke sant? Men jeg vil bare minne om, jeg var på Lerkendalskonferansen her for ikke lenge siden, og da viser det seg at grunnen til at Norge kunne komme opp med tester på covid i løpet av en uke, var fordi vi hadde grunnforskning. Det var grunnforskning som ingen visste hva skulle brukes til. Og hadde du sagt, ja, for det kommer nemlig en pandemi som gjør at alle må sitte inne, og ingen kan gå på skolen i løpet av, det kommer om 2 år. Det er ingen som sier det, ikke sant? Men du har kompetansen som gjør at du plutselig har kunnskapen, og det er også noe med det som er, det som ligger i bunnen her, da, tenker jeg. Jeg er helt enig, dette er mest akademisk frihet, det vil si veldig viktig, og vi kommer tilbake til det også, men la oss mest snakke om ytringer, og friheten til å ytre seg ærlig og åpent, ikke sant? Så burde det være en selvfølge innen akademia. Christian Gundersen her nå. Ja, altså, penger er jo viktig, og hvis vi snakker om akademisk frihet i stort, det synes jeg dette med finansiering av forskning, synes jeg burde være en del av debattene fremover. 8 milliarder, sier Holden NTNU. Halvparten, det kan være 4, da er forskning. Hvorfor? Det bruker vi jo ikke på noen fri måte. Vi gjetter oss jo til hva statsmakten ønsker, og vi gjør det. Vi skal sikre at vi også kan skaffe penger fra forskningsråd og andre finansiører, sånn at også de pengene er styrt. Og hvis det gjelder å bli kvitt brysomme professorer, kommer det til å bli veldig lett, fordi at vi står foran en nedskjæringsperiode, og det man lurer på hvem som mister jobben først.
Ved Karolinska Institutet er utviklingen gått så langt nå at man må skaffe penger til egen lønn. Egen lønn, hvis ikke så mister man jobben. Og det betyr også at eksterne finansiering, snakker vi om ekstern finansiering, det betyr at det er helt dominerende i også å sikre deg jobbsikkerhet. Men så er jeg da på linje med Bernt og Hellestveit når det gjelder hva som må gjøres. Altså det er ikke nok noe å sminke brura eller å si man er lei seg og sånn, som alle sier. Man må gjøre noe. Og da tror jeg at ledelsestrukturen i akademia er noe vi kunne gjøre noe med, og det burde være en del av diskusjonen. Jeg er enig med Holden i at det er mye en leder må tenke på, men da hadde vi et veldig bra system som het todelt ledelse, hvor vi hadde altså en direktørlinje, kontorsjefer på instituttet og så videre, som tok holdt orden i sysaken, og så hadde vi en akademisk ledelse som kunne håndtere da sånne spørsmål som det vi diskuterer her. Det system vi har nå, med altså en ansatt rektor og ansatt instituttledere og så videre, hele veien, sånn som NTNU har, det kan ikke, jeg tror ikke det er forenlig med akademisk frihet, ganske enkelt. Og en kollega av Helge Holden, Arnfinn Laudal, han sa, husker jeg satt i universitetsstyret den gangen, han kom en forslag om å innføre enhetlig ledelse. Altså at instituttlederen også hadde ansvar for den administrative siden. Vi beholdt jo todelt ledelse på toppen med en universitetsdirektør og en valgt rektor. Han sa at nei, da faller alt hvis du stemmer for det. Og det var ikke mulig å stemme mot det, for det var ingen som skjønte det. Han hadde rett. Mange takk, Kristian. Så var det to der. Du er først, ja. Han på andre benk der. Kan du si navnet ditt, kanskje? Per Bart Lilje. Jeg er også omskolert professor. Nå har jeg vært instituttleder til sammen i 15 år og 2 måneder, men det var ikke det jeg skulle spørre om. Dette med akademisk ytringsfrihet er jo absolutt, og diskusjonen om det er absolutt ikke noe nytt. Da jeg var ny student, og det er veldig lenge siden, så var det en veldig stor sak omkring sur nedbør, og hvor da en forskningsgruppe, og spesielt Ivan Rosenqvist, hadde kommet til at sur nedbør sendt fra Storbritannia ikke var hovedgrunnen, eller i hvert fall ikke nødvendigvis hovedgrunnen, til at vann i Sør-Norge fikk høy surhetsgrad. Da fikk han altså, de ble jo slått så ned på at forskere kunne si det, og daværende miljøvernminister Gro Harlem Brundtland, hun kom med uttalelse som i hvert fall kan tyde slik at hun mente at norske forskeres oppgave er å komme med de argumentene som støtter de sannheter norske politikere har bestemt er sannheter. Men skjedde det noe etter det, og har det skjedd noe, altså er det noe forskjell på situasjonen i 1977 som dette var, eller og 2024? Det lurer jeg på. Gode spørsmål. Du foran, vil noen svare på dette i panelet, eller skal vi? Nei, det eneste jeg kan si er at vi har jo etter hvert fått flere universiteter og flere fagmiljøer, så det er litt vanskelig å holde styringen på det nå. Men styringsapparatet også blir stadig mer sofistikert. Kunne jeg gjerne bare kommentert på det der med lederproblematikken på NTNU, så vil jeg bare si det at, det oppleves for meg da, som at det er en slags sånn ukultur. Da. Enkelte miljøer på NTNU, hvordan ledelsen holder på i forhold til det med akademisk ytringsfrihet, og jeg har hørt fra det tilfellet i flere institutter. Så det er også noe jeg utfordrer den nye konsulterte rektoren på, at det hjelper ikke liksom at han sitter på debatt med meg og sier at han er helt enig med Helge i det han sier, når på en måte man må ha en plan på hvordan den man får det nedover i fakultetene og på instituttene. For at det er jo virker som på en måte på NTNU, sånn når jeg tar min egen erfaring, og når jeg hører hva andre sier, så er det en veldig, veldig fullstendig misforstått forståelse av hva det vil si å være leder på et institutt eller fakultet eller rektor når du ser disse sakene. For at det liksom en leders rolle, det er jo ikke først og fremst å refse sine ansatte. Det er å veilede sine ansatte. Så for eksempel hvis
jeg hadde stått i en storm, så synes jeg det hadde vært kjempehyggelig hvis det var en, en leder jeg hadde, som for en gang skyld ikke kom en e-post, litt sånn truende e-post over hvor frustrert vedkommende over hvordan jeg holder på. Mm. I stedet bare, hei, du, jeg ser du står i en litt sånn storm her med ganske kontroversiell tema og litt ulike aktører på ulike sider. Jeg ser det kan kanskje være litt tøft, kanskje vi kan ta en prat sammen og snakke litt rundt dette her og hvordan vi kan hjelpe deg så du kan bli en best mulig formidler, ikke sant? Mm. Det har jeg aldri opplevd før, men det er jo det jeg gjerne vil. Jeg vil gjerne ha ledere som veileder deg og ikke står der liksom for å stikke deg med kniven i ryggen din hver eneste gang du gjør en liten feil, ikke sant? Så jeg kan ikke garantere at jeg helt 100% feilfri. Jeg prøver å levere det beste jeg kan, men jeg kan ikke garantere at ingen menneske klarer å være feilfri, ikke sant? Jeg kan bare kanskje skyte, jeg kjenner også folk på NTNU har undervist litt der, og det er også dette, din sak er bare en toppen av et isfjell, som det også er på Universitetet i Oslo. Mange saker som aldri kommer til overflaten, og som er lignende veldig folk som da har uttalt seg til avisen, og får de refset av dekanus og så videre, helt uten saklig grunn. Bare så det jeg har sagt, dette er veldig omfattende, og ja. Jeg bare si en ting, og det er, hva ville jeg gjort hvis jeg var rektor her? Jeg ville sagt at dette var jo en forferdelig kjedelig sak. La oss arrangere et faglig seminar. La oss få folk ut til å snakke sammen og ordne om dette i stedet for å sende inn små sitater i avisene. Ja. Så kan man mene det ene eller andre om saken, men vi sitter ikke og definerer hvem som er rett fra rektorstolen. Ja. Men vil du ikke være enig å kalle det en lederukultur og ikke behandle på den rette måten som du sier? Det samme gjelder hos oss. Jo, absolutt. Altså, jeg mener ledere måtte jo være tilbud, ikke noe som rektor pålegger noen, men rektor skal gå inn og sørge for at den akademiske debatten går videre. Skal ikke prøve å legge lokk på uønskete meninger. Nei. Cecilie? Mm. Nei, jeg er jo helt enig. Altså, hvis ikke en leder for en akademisk institusjon har det i blodet og ryggraden at ikke rør forskerne mines resultater, eller det vil si rør det gjerne, men kom med så mye faglig kritikk du bare kan, men ikke andre ting, så tenker jeg at vi har en utfordring. Fordi vi er et lite land, og vi er veldig avhengige av at vi har få akademiske institusjoner. Mm. Innenfor hvert fagfelt så er det så mange som kan det, og de to er uvenner. Ikke sant? Og det er jo også noe med at vi er veldig skjøre, og vi må ta veldig godt vare på de ganske få vi har, da, for å si det sånn, sant? Og for at de skal fungere optimalt. Men jeg tror det vi er nødt til å ta inn over oss er at det å drive med forskning i dag, det er ikke en dans på roser. Sant? Det er ikke det. Noen forskere har det aller best inne på sitt rom. Og for å snakke med deg, så skal du komme inn, så skal du låse døra, så skal du snakke med sånn innestemme. Sant? Det er den beste måten, og sånn skal det være. Men en del av forskerne må stå for den forskningen de driver med, og de må gjøre det i et offentlig rom som blir tøffere og tøffere. Og hvordan klarer vi å utstyre oss selv med et akademia som er robust nok til å stå i det? For jeg tror at særlig for de yngre forskerne nå, som vokser opp i en annen digital tid, så er det klart det å det er heftig, altså, sant? Og hva er det du trenger rundt det miljøet for å gjøre det til et godt akademisk miljø, ja, som også kan fungere i samfunnet vårt sånn som det er ment å gjøre? Og mange av de yngre vil jo ikke bli forskere i grunnen. En av de få tingene de kan skilte med er jo frihet, ærlighet og åpenhet. Når vi ikke har det engang, så trekker de seg og går heller til industrien eller hva som helst. Helge Holden, og så var det Øyvind Østrud. Ja, jeg vil bare uttrykke en viss uenighet med Jan Fridtjof når det gjelder det om man har lært av de prosessene som har vært nå, som både Jonas og Cecilie beskriver. Altså, jeg tror det ikke finnes noen rektor eller dekan i Norge som vil nå kritisere noen av sine ansatte. Det er vanskelig for å tenke meg at det vil skje. De vet de vil betale den ultimate prisen, de vil miste jobben. Og det er trøsten i denne saken tross alt, at man innså at hun hadde gått over streken, hun innså det selv, og hun gikk. Så sånn sett så fikk det en løsning, og alle er klar over, det satte dette veldig på spissen, hvor går det en grense, og hun gikk over den grensen. Jeg tror sånn som Johan sier her, at jeg tror hovedproblemet blir litt lengre ned i organisasjonen på instituttnivå, hvor folk kanskje er forsiktige med å uttale seg, fordi det er indre konflikter, motsetninger på instituttet,
Det kan fort bli en sak hvor det blir pakket inn I trakassering. Det blir andre ting som kommer opp I denne mixen I tillegg til akademisk ytringsfrihet, og da blir det mye vanskeligere å si dette innenfor min akademisk ytringsfrihet, og den andre vil si at ja, men dette trakassering. Og det mye vanskeligere grenseoppgang å gå, fordi vi har lover som gjelder begge deler. Og før domstolene har sagt hvor grensen går, så vet vi ikke egentlig hvor den går. Og det jeg tror det en vanskelig diskusjon som alle institutter over hele landet har I en eller annen form som man må håndtere, og det ikke så lett å håndtere den. Jeg bare skyter inn at jeg, alle jurister jeg har snakket med, inkludert Jan Fridtjof, enige om at grensen går slik I den ytterens disfavør, at man skal, det forferdelig vanskelig å få dømt en leder, eller få gjort noe med en leder som har forbrutt seg ved å undertrykke ytringsfrihet. Bare skyter inn det. Så var det Øyvind Østerud. Ja, flott. Takk for fine innlegg og fin diskusjon. Jeg har også mye ledererfaring. Jeg har vært leder, instituttleder, både med delt ledelse og med enhetlig ledelse. Og synes vel at det mye, delt ledelse har mye for seg, men det fungerte veldig greit med enhetlig ledelse, fordi jeg hadde den bakgrunnen da, som leder også da det var delt ledelse. Jeg tror at veldig mye avhengig av personer her. Altså, jeg tror ikke vi skal se bort fra det. På dette feltet så vi I motsatt situasjon av USA, hvor de antagelig har en del bedre lederemner enn det som kommer opp I presidentvalgene, sannsynligvis. Gå ut fra det. Mens på dette feltet det antagelig motsatt. Det er flere. Altså, det er den motsatte situasjonen. Det vanskelig å finne veldig gode ledere som takler dette fullt ut. Jeg har en kommentar til disse aktuelle sakene, og det at de virker jo utrolig enkle. På et vis. Altså, dette ikke vanskelige saker. Jeg kunne nesten sagt utfallet på forhånd. Det klart dere vant dette. Altså, kjernekraftdebatten går over hele verden og hele Europa. Og vi har kjernekraftutbygging I Finland, og vi har det til dels I Sverige, og vi har det I Frankrike, og vi har det overalt I hele verden. Og det et sannsynligvis et alternativ som bør utredes grundig, fordi det blant annet betyr en redning for store deler av norsk natur, som bygges ned av vindmøller og andre ting som betydelig verre naturmessig. Så det veldig mange gode argumenter for det, som alle visste på forhånd. At dette var en veldig ensidig utredning. Og det samme gjelder det som Cecilie tok opp. Jeg var inne I en tilsvarende diskusjon I 2017 om internasjonaliseringen av akademia. Da var det betydelig enklere på et vis, men det kommet opp og blitt en mer betent sak nå, men likevel så det jo slik at det noen ufattelig enkle argumenter. Altså det klart at hvis det blir et overveldende flertall utlendinger som ikke kan norsk ved norske utdanningsinstitusjoner, så blir arbeidsdelingen ved institusjonene skjev. Det veldig mange oppgaver de ikke kan ta. De kan ikke delta på samme måte I den offentlige debatten. De kan ikke drive forskning om norske forhold på det samme. Masse sånne ting som gjør at dette egentlig veldig enkelt. Og Kurt Reis og Anne Borg, liksom, de gjorde fatale feil, som det nesten uforståelig at de ikke selv skjønte på forhånd. Men der hvor det virkelig kommer til problemer, det jo der hvor vi har hatt eksempler I Tyskland, I Storbritannia, I USA, hvor det studenter som føler seg krenket, og som reduserer... Vi hadde en sak I Bergen med en tysk vits. Det var jo en riktig pinlig sak, fordi vedkommende lærer da ikke fikk backing fra sitt universitet, og det ble en større sak. Men det antagelig noe av det som vi blir nødt til å ta opp etter hvert. Liksom, hvor går grensen der? Hvor lav kan barrieren bli? Dette ikke bare gråsoner, da. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Men la oss holde oss til det mest tydelige her. Og jeg vil bare skyte inn at jeg tror at selv om du helt rett I at dette burde være opplagt, og du opplagt I bakspeilet, ja. Så det utallrike saker som minst ikke opplagt. Men det helt enig I. Og det betyr jo samtidig at dette har en strukturell bakgrunn som helt innlysende. Fordi liksom du skulle tro at dette var relativt enkelt. Men av ulike grunner så det ikke det. Og jeg tror også, som det har vært sagt her, jeg tror situasjonen for universitetene blitt verre enn de var for 10 år siden, 15-20 år siden. Og det har ikke minst med finansieringssystemet å gjøre. Cecilia, to kommentarer herifra. Det ene gjelder den saken min, for det var jo ikke Kurt Rice som var problemet.
Han var jo en tilfeldig rektor som satt ute på en MBU og ikke visste hvem jeg var. Det som var problemet var jo professoren på UiO, på juridisk fakultet, som sa du får ikke lov å undervise mer, fordi at du har sagt ting som ikke, jeg ba deg om å ikke si, og når du bare fortsatte, så skal ikke du undervise mer. Jeg ble jo kastet ut av et forskningsprosjekt. Det kom jeg jo ikke inn igjen, og instituttledelsen tok jo professorens parti. Sant? Det var jo ikke... Sant? Men at the end of the day så trenger jeg jo ikke dette. Sant? Så det er jo poenget. Så jeg vet ikke helt. Mm. Og så er som sagt det som bekymret meg mest var denne litt for omfattende tendensen hos folk i faste vitenskapelige stillinger og lederposisjoner som sa at jeg skulle gjerne ha tatt ditt parti, men det kan jeg dessverre ikke i min posisjon. Ikke sant? Og det liker vi dårlig. Så det er det ene. Og det andre er at dette er jo to glade solskinshistorier. Men jeg kjenner til en del tilfeller som burde vært solskinshistorier, men som de impliserte ikke tørte å ta. Og som har gjort at det er masse ting som burde vært tatt tak i, men fordi folk tørte ikke å ta den kampen. Sant? Og det er et stort problem. Faktisk. Men jeg er helt enig med deg at dette her er enkle saker for så vidt. Jonas skal få si litt, og så tror jeg du vil tenke på ordet. Ja. Altså, selv om du tolker en sak opplagt, så kan du si at den Anne Borg-saken, grunnen til at den endte som det gjorde, var jo at det kom liksom på toppen. Så kom det fram at NTNU uka før hadde liksom signert avtale om å gå sammen om for å påvirke politiske prosesser med NHOs interesseorganisasjoner, og at det var en del mulige forpliktelser direkte eller indirekte gjennom det, og at det kom fram ganske mange direkte kontakt da, eksternt mellom henne. Det var jo det som på en måte gjorde at saken ble veldig, veldig opplagt. Det er ikke sikkert at saken hadde blitt så opplagt hvis ikke alle disse detaljene hadde kommet frem. Så det var et litt sånn hellig uheldig akkurat i det eksempelet der. Da. Et interessant poeng, ja. Så har du ventet lenge. Kan du si navnet ditt? Det er Erik Arnkvern. Jeg er her med mandat fra et barnebarn som skal begynne på NTNU nå, etter at han har fagbrev som elektriker. Og vi diskuterte en del dette med ytringsfrihet. Han har allerede krevd ytringsfrihet, ungdommens ytringsfrihet. Han hadde ikke hatt en slektning, så hadde han ikke fått lærlingeplass. Fordi han var nok så ytringsvillig overfor rektor på videregående skole. Men det som vi diskuterte, det var dette med ytringsfriheten, den akademiske ytringsfriheten. Er den avhengig av om en institusjon har en valgt rektor, eller om en institusjon har en tilsatt rektor. Det var litt utifra det som skjedde i Trondheim med at rektor ble avsatt. Han følger forholdsvis godt med, så jeg er mer enn nok med å følge han. Han leser dag og tid på papir. Jeg tror personlig at det ikke har så veldig mye med det å gjøre. Kristian Gundersen er uenig, men har du kommentarer? Det var veldig kort, det er at vi skal i hvert fall ta et blikk til Danmark og se hvordan problemene har oppstått her. Og danskene har jo fått den enhetlige ledelsen som mange er her i Norge prøvde å få til, men som ble liksom litt, heldigvis litt tuklet vekk. Og det er jo det at der er det jo slik at instituttstyren svarer bare overfor dekanen. Dekanen svarer bare til rektor. Rektor svarer bare overfor statsråden, og statsråden svarer bare overfor Gud. Og altså, det er helt klart, altså, der ønsket man, men nå knaker det i systemet. Men altså, det er systemet, da har du en sånn virkelig tøff enpersonsledelse, og derfor bare, jeg tror på at det må være mer enn en person som bestemmer. Det må være strukturer rundt beslutningsprosessene, ellers så får vi undertrykkelse av både ytringsfrihet og annen frihet. Veldig bra. Helge. Man skal alltid være litt forsiktig med å bruke Danmark som eksempel, fordi at jobbsikkerheten i Danmark er en helt annen enn det er i Norge. Det er mye lettere å bli sagt opp i Danmark. Det disiplinerer folk, og det virker dempende på folk som ønsker å gå til forskjellige retninger. Fordi
Man mister jobben i Danmark hvis man ikke har instituttlederen eller dekanen eller rektors støtte, og det gjør man jo ikke i Norge på den måten. Mm. Så det er det ene, og det andre er at man kan jo også merke seg at Københavns universitet er trolig det beste universitetet i Norden i alle rankinger, så et eller annet kommer ut av det også, så det er to sider av denne balansen nå. Ja. Cecilie, og så er det Nordstads i salen etter hvert. Ja. Nei, jeg er enig i at den sammenligningen, selv mellom de skandinaviske landene, er for stor kulturforskjell her, og andre strukturelle forskjeller også. Men jeg merker meg jo at ikke sant, vi lever i et av de landene i verden som synes å ha den strengeste sosiale kontroll sant, internt. Det koster noe i Norge å stikke seg ut. Det er mange forklaringer på det. Og selv om vi begynner å få mange internasjonale forskere, og det er veldig bra, fordi de bryter nemlig litt med det. Så hvis det er noe vi skal virkelig ta vare på, så er det jo de som kommer. Nina Vitosek var og gikk, men ikke sant, hun er et veldig godt eksempel på det. Ikke sant? For hun kjenner ikke på huden at det begynner å prikke, fordi bygdedyret står der rundt deg. Sant? Og det er veldig verdifullt. Så æreverdig internasjonale forskerne som gjør det, fordi de viser også litt denne veien. Men det er en kulturell utfordring vi har. Det er en konsensuskultur i dette landet her, og det koster noe å stikke seg ut. Og det må akademia også ta inn over seg. Hva gjør vi for å på en måte dempe den effekten i akademia? Hva gjør vi for å dyrke frem en kultur da, internt i institusjonene som premierer de som tør? Og hvor vi står liksom hardnakket bak det og sier at dette er bra. Jeg er dypt uenig med det du holder på med. Metodisk så er du helt ute å kjøre, men gjør det. Sant? Altså, vi klarer på en måte å ta tak i de ganske sånne klamme tingene vi har i vår egen kultur. Da. Det tenker jeg er en av de store utfordringene som, hvor vi kan gjøre ganske mye selv med de økonomiske strukturene vi har i dag. Det er noe helt på Tusen takk. Det er noe helt på bakerste benk som har bedt om ordet, hvis de kan få en mikrofon. Og det er en til der som dere får kanskje få det etter hverandre, eller så vi samler opp litt. Det begynner å en halv time igjen, cirka. Takk. Hans Morten Haugen, professor ved VID Vitenskapelig Høyskole. Til Jonas Nøland, du nevnte at det var hyggelig å få en leder som hadde hatt en hyggelig prat med deg. Mitt spørsmål, som går til hele panelet, ny universitets- og høyskolelov sin bestemmelse om akademisk frihet har jo noen endringer fra den eksisterende loven om at man skal verne og fremme akademisk frihet og de ansatte som utøver denne, står det i den loven som nå Stortinget vedtok i tidligere februar. Og det står også et eget punkt om formidling. Det er det ene spørsmålet, altså hva kan denne loven og lovendringen faktisk bety en endring på nivå, på institusjonsnivå? Og det andre er det noe poeng å argumentere for grunnlovsfesting av akademisk frihet? Jeg hadde en kronikk på trykk i Krono på fredag hvor jeg argumenterer for det. I stedet blant annet den finske grunnlovsbestemmelsen om at forskningens, kunstens og den høgste utbildningens frihet er tryggad, står det i den finske grunnloven. Jeg mener at det er en grov formulering. Men jeg vil gjerne høre hva panelet mener. Takk. Kan du samle opp litt, Janne? Du ved siden av, skulle du også spørre om noe? Var det samme? Eller? Ok. Så altså, Reidun Sirevåg står også på listen, men du, der nede, kunne du kanskje få mikrofonen nå? Ok. Nei, vi må samle opp litt, tror jeg. Stemmer ikke det, eller? Ja. Fordi det blir noe, tiden går, så ja. Jeg vil bare si at hvis det der et godt spørsmål som man kunne svart på først eventuelt, for jeg ville spørt om noe veldig annet. Litt høyere takk, ja. Han stilte et godt spørsmål, man kunne svart på det først, før jeg så skulle endre tema voldsomt derifra, da, holdt jeg på å si. Altså, ja. Han ba om svar, dere kan gi svar, holdt jeg på å si. Da er det Reidun Sirevåg. Jeg kan få mikrofonen. Jeg heter Reidun Sirevåg. Jeg har vært professor i mikrobiologi på Biologisk institutt her i Oslo. Og så har jeg vært generalsekretær i Vitenskapsakademiet. Og så har jeg vært bestyrer, og så har jeg vært prodekan, så jeg kan dette her ganske godt. Og så begynte jeg å se da, dette her med at det kom så veldig mange utenlandske ansatte på mitt institutt. Og det har økt og økt, og var faktisk før du kom opp i det, så snakket vi litt om dette. Og så fant vi ut at vi kanskje skulle ha et møte i Vitenskapsakademiet om det med utlendinger på universitetet. Og da fikk jeg med meg Øyvind Østerud,
eller du, han skulle holde foredraget, og vi kalte, det ble da kalt for det for mange utlendinger på Universitetet i Oslo? Og det var det da noen som ikke likte å høre det spørsmålet. Så, og sånn at opplegget vårt, jeg husker ikke helt detaljene, men var jo egentlig bare Øyvind som skulle snakke til, og så skulle vi ha diskusjon etterpå, så ble vi presset til å gjøre det på en annen måte, og at det skulle være representanter fra, ikke alle språk, ikke sånt noe, men altså at det skulle være balansert såkalt. Så vi hadde jo det møtet da. Og det endte jo med at det kom jo ikke noe ut av det, annet enn at i hvilken grad folk kunne snakke engelsk, eller hvor internasjonal vi var. Mm. Og jeg har bare lyst til å si at jeg føler meg som ganske internasjonal. Jeg utdannet i Amerika, jeg har vært i USA mange ganger på opphold, ja. Og alt jeg har skrevet er på engelsk, men jeg vil jo gjerne ha undervisningen på norsk. Ja. Men nå skal jeg gi meg med det, men dette har stoppet opp. Ja. Så tok jo Hellestøt hele greia med det du fikk. Jo, jeg hadde jo tenkt å ha innlegg selv, men jeg turte ikke å skrive innlegg i avisen, men var så redd for å bli kalt for gammel kjæring. Ja. Tusen takk. Kanskje Cecilie vil snakke farligt på det. Nei, altså, men hva gjør vi for å diskutere det videre? For det er i ferd med å endre veldig mye. Ja, jeg opplever, men det kanskje fordi det meg, og fordi folk melder det tilbake til meg. Det ikke sikkert at det egentlig riktig, men jeg opplever at det er høyere under taket å diskutere problemstillingene knyttet til internasjonalisering nå enn det var, la oss si, i 2020. Det var jo flere som forsøkte dette uten hell. Og så unnlot jeg da å presisere sitatet, og så tente det jo. Men det tente jo nettopp fordi det var en del utenlandske forskere som følte seg trakassert. Det var sånn det tok fyr. Det var jo akkurat det samme. Og det er jo fordi dette temaet her har noen vanskelige sider ved seg. Og det er jo det å bo i Norge som utenlandsk forsker, det er ingen dans på roser, altså. Ja. Ikke sant? Det er jo ikke slik at du blir integrert i de lokalsamfunnene du tilhører. Vi er ikke et veldig gjestfritt folkeslag. Sånn er det bare, sant? Og det er mange utenlandske forskere som føler seg ganske isolerte. De opplever det som trakassering. Vi opplever det ikke nødvendigvis som det. Det er ikke nødvendigvis ment sånn. Men det er en del av denne debatten som gjør at vi må bruke ord med omhu, da, sant? Fordi det er mange involvert, og jeg opplevde jo det. Det var jo enkelte miljøer i Norge som trykket meg til sitt bryst. Ikke sant? Og dette er jo miljøer som jeg ikke har noen interesse av å være maskotten til. Sant? Men det gjør ikke at jeg ikke kan stå i den debatten. Det at noen jeg ikke identifiserer meg med, og visse verdier og motiver her, jeg tar fullstendig avstand fra, det kan ikke bety at jeg ikke skal si noe. Det går ikke, og det er tilbake til det der med det ytringsmote. Dette har jeg hatt mye i forbindelse med enkelte kriger som jeg har vært tungt involvert i mange år. Noen ganger så sier du ting som du vet at flankemiljøene, og ikke bare flankemiljøene, men de mest ytterliggående kreftene kommer til å trykke til sitt bryst, og de kommer til å bruke det. Men det betyr ikke at du ikke skal si det. Nei. Veldig godt poeng, og jeg kunne tenkt, hvis du kastet ut et spørsmål til panelet. Det er jo slik ved Oslo universiteter at lederne og deres undersåtter konkurrerer om det samme pengesekken, konkurrerer om det samme ressursene og så videre. Så det kan være interesser fra ledelsen til å undertrykke undersåtter av den grunn. For å sikre seg for eksempel et senter for fremragende forskning som det de ikke kan få hvis undersåtten får det. Kan det være et problem? Er det rett og slett interessemotsetning som man ligger til grunn for noe? Er det noen som tjener på at det ikke er åpenhet og fri tale? Ja, jeg kan jo si litt igjen om SFF-søknader, for det har jo alle på overalt i Norge, så prøver man å sette i gang og søke om SFF-er, og det er vanskelig å få. Og på vårt institutt så har debatten egentlig gått relativt greit. Det har ikke vært noen konflikter. Man melder sin interesse, og så blir det diskutert hvem har best sjanse, og så prøver den som har størst sjanse, prøver. Og det har ikke vært noen, jeg har vært med både på de som har vært med og prøvd og ikke lykkes, jeg har vært med på de som ikke var med og prøve en gang, og jeg har ikke følt det som noe spesielt nedlag å ikke bli
være inn i denne prosessen, fordi jeg vet det mye arbeid, og sjansen for å lykkes relativt liten. Mm. Det mer interessant hvis man prøver å sette opp SFF-er mellom to forskjellige universiteter. Det finnes jo noen SFF-er som har det. Vil de bli prioritert av de enkelte universitetene som bare får en halv SFF? Mm. Det kan godt være at de ikke når opp i en intern prioritering. Derfor er det viktig at avgjørelsen tas nasjonalt, ikke tas av at de skal prioriteres innad på universitetene, for da risikerer vi at halve SFF-er ikke når opp. Mm. Så det er en del sånne innebygde konflikter, men jeg har ikke følt at den debatten har forhindret noen i å prøve. Det høres ut som en hyggelig erfaring, men det kan også være store forskjeller mellom ulike miljøer på den måten. Ja, ja nei, men dette er jo en del av en veldig vanskelig historiediskusjon, egentlig, fordi at det går jo nettopp på hvor mye av søknads- og utviklingsprosessen skal så å si kunne se på institusjonen. Og det er klart at de tildelende myndigheter, for eksempel forskningsrådet, de kneler jo under mengden av søknader, og man ønsker jo da å få en siling hvor de får ut noen. Og det er også en bra kvalitetssikring ofte når man jobber på universitetet med å få frem de beste søknadene. Men samtidig er det klart at det vil alltid være en fare for at de som da administrerer den silingsprosessen også har preferanser. Som betyr at man da bare skyver noen ut i køen fordi det ikke er mine kolleger eller de som forsker på det som jeg liker, eller jeg andre grunner misliker det. Så dette er en balansegang, og antagelig så må vi ha veldig høyt krav om slags åpenhet om de prosessene som finner sted, slik at de er mulig å kritisere og diskutere, både innad og utad, og så må man ikke bli beskyldt for illojalitet om man går ut og kritiserer de valgene som er foretatt. Det er ikke sant, så det er gjerne fri tale, åpenhet nettopp. Vi begynner å nærme oss slutten og runde for oppsummering. Det er cirka 20 minutter igjen. Men skal vi slippe til en til fra salen, eller vil du ha sin også? Nei. Okay. Hva er du der nede som ble... Et spørsmål. Aldri fikk stilt et spørsmål, tror jeg. Hei, jeg heter Sander. Jeg har vært i fagutvalget for informatikk. Jeg vil starte med å foreslå en veldig kontroversiell ytring om trend på universitetet, og så foreslå en løsning. Så først av alt, en av de største endringene som har skjedd på universitetet i løpet av de siste 50 årene er jo trend hvor vi har sett at det er en økende andel av kvinner, av og til dobbelt så mange kvinner i visse felt, eksempelvis. Og en av de store psykologiske forskjellene på menn og kvinner, hvis du gir dem spørreundersøkelser, hvis du gjør et forskningsprosjekt hvor du får en konklusjon som er sannsynlig til å fornærme noen eller til å påvirke noen negativt følelsesmessig, vil det gjøre deg mindre villig til å publisere dette og den slags. Hvor kvinner skårer mye høyere enn menn, altså de er mye mindre villige til å skulle publisere eller snakke om dette. Så dette er jo på en måte noe man må ta litt alvorlig for seg, tenker jeg. At man ikke skal bare undertrykke fordi at det er å snakke om kjønnsforskjeller, det er ikke greit, for dette er en stor systematisk forandring. Og forslag til løsning på dette som informatiker, som teknolog, når jeg hører dette med at det er farlig å ytre seg, man har ikke lyst til å eksponere seg selv, så tenker jeg på løsninger, da. Teknologisk løsning. Ville det vært en idé å ha et forum hvor professorer kan logge seg inn, altså du vet at det bare er professorer her, og at de kan si det de tenker anonymt på et forum knyttet til universitetene. Altså at du bare går forbipasserer hele den problemstillingen av å ikke ha lyst til å blotte seg, da, rett og slett. Løsningsfokus, men også peke på den trenden. Ja. Takk for det innlegget. Er det noen som vil kommentere? Ja, gjerne. Ja. Altså, jeg tror at en del av de tingene som vi sliter med i akademia, også handler om at det er mange kvinner i akademia i dag. Jeg tror kvinner synes det er mer ubehagelig å stå i sånne stormer. Jeg skal ikke si noe på vegne av deg og meg, for der tror jeg det omtrent det samme, eller noe sånt. Men i de store talls lov, så tror jeg det ligger en forskjell her. Og det er det jeg ser fra alle institusjoner i inn- og utland, hvor det er kvinnelige og mannlige forskere, så er de kvinnelige forskerne mer tilbakeholdende med å stå alene som fagpersoner og insistere på et faglig standpunkt, fordi de er mer bekymret av å bli stående alene og bli outa og ikke ha støtte. Og det tror jeg er kanskje sågar... Jeg tror jo det er biologi. Og så kan jo alle her si at nei, det kan det ikke være helst veit. Men ok, den diskusjonen kan vi ta, men jeg tror det er ganske observerbart som faktum. Sant? Og hva gjør vi med det? Jo, vi må anerkjenne at det er der. Ok, hva gjør vi med det? Jo, skal vi gi unge kvinnelige stipendiater eller unge vitenskapelige kvinnelige ansatte
noe litt mer puter under armene. Nei, det vil de jo egentlig ikke ha. Ikke sant? Men er det bøllekurs de trenger? Hva er det de trenger? Jo, de trenger veldig mye feedback på at de er gode, og at de er viktige, og at de er flinke. Og når de kommer opp dit at de skjønner at du har gjort feil, du har tapt, du har blitt hunsa, og så får du komme inn igjen allikevel, da får du folk som kan fungere bra. Sant? Og da har de jo ofte ting å tilføre som ofte en gjennomsnittlig mannlig professor ikke har. Ikke sant? Men, og det, vi er utrolig redde for kjønnsforskjeller i dette landet her, og det synes jeg er litt rart, faktisk. Jeg synes vi burde være kommet forbi det nivået der nå, og begynne å snakke litt åpent om hva er det. Det er også et faktum at kvinner er veldig gode til å fryse ut. Altså, kansellering er kvinners maktmiddelbruk, ikke sant? Det er sånn vi holder på. Det er det vi har på en måte lært oss opp gjennom historien. Og det er klart, det er noe som hører til andre steder enn i akademia, rett og slett. Ikke sant? Så det er jo, tør vi å ta tak i dette, tør vi å si at det er noen utfordringer her, i tillegg til dette med den norske kulturen, som gjerne er konfliktsky, sant? Det er noen sånne ting som man kan være litt ærlige på og si, ok, hva gjør vi for å dempe dette, sant? Og for å få en, la oss si, friskere akademisk kultur, da. Takk, interessant poeng. Jeg tok ut en slide som jeg hadde om vår alles biologi, vår søke trygghet i flokken. Det er jo veldig menneskelig, ikke sant? Prososialt, men likevel problematisk i noen tilfeller. Var det flere kommentarer fra dere nå, eller skal vi ha slutt? Det er bare en kvarter igjen, hvis vi rekker en liten oppsummering og Er det ingen menn i panelet som har lyst til å uttale seg om biologiske forskjeller? Jeg skal være veldig forsiktig med å komme ut med noen sikre svar, men jeg har fått sikkert at dette er spørsmål som må reises og kunne diskuteres. Ja. Og altså, i mitt amatørhode så er dette biologi, jeg vet ikke, jeg synes vi kanskje de kan kalle det like mye sosiologi. Det er ulike, så å si, sosiale atferdsmønstre gjennomsnittlig mellom kvinner og menn. Det er et faktum, og så får vi fundere på hvor det kommer fra, genene eller samfunnet, men det er et problem. Og hva er svaret på dette? Vi kan ikke begynne å, jeg tror vi skal være veldig forsiktige med å prøve å lage sånne målrettete aksjoner for å gjøre kvinnene mer bøllet og sånt, men vi skal lage et miljø hvor det blir alminnelig forstått at dette å være litt frem på og bruke litt høy stemme og det å si fra, det er ikke bare en rett, det er en plikt. Ja. Og du er på universitetet. Ja. Og kanskje slutte inn frem i dette med akademisk kultur og kraven der til å kunne stå frem og tåle motsigelse og kritikk, og likevel ikke bli uvenner, selv om man kan bite i seg ting, så er man da, det er en skam å ikke tåle det, ikke sant? Ja. Nå skal jeg gå helt inn på det her, men sånn et sidetema er jo også det der med den akademiske kulturen, som også er viktig komponent i tillegg til det som ble sagt her. Og det er jo det litt vi ser på NTNU, at når du har sånn ansettelse av instituttleder og sånt nå, så blir det ofte kommer det folk som har liksom jobbet i et eller annet stort firma i 30 år, eller liksom bedriftsleder og sånn, og så kommer de inn på for eksempel vårt institutt eller et annet institutt, og så tror du liksom de skal drive vårt institutt som en bedrift, og så blir det liksom sånn at det da i løpet av liksom den første perioden som instituttleder, altså skal du da begynne å lære deg det akademiske sinnelaget etter å jobbe ute i næringslivet i 30 år, ikke sant? Og så skal du da lære deg opp. Det blir samme som liksom med rektoren på NTNU, da. Hun kan ikke bruke sin rektorstilling til å lære seg problematiske sider ved akademisk ytringsfrihet. Det er jo noe man skulle forvente at man hadde kunnet før man ble ansatt som rektor, eller før man ble ansatt som dekan, eller før man ble ansatt som instituttleder. Men det, sånn som det dessverre funker, så er det sånn at det liksom, man skal bli ansatt som leder, og så skal man da bli opp populært, sånn at man skal gjøre feil på feil på feil, kanskje i 3-4 år, før du da skal plutselig være der du egentlig burde vært når du ble ansatt, ikke sant? Og så har du samtidig det med, på NTNU så er det jo mye samarbeid med næringslivet, ikke sant? Som vi samarbeider med, og der er det også mye utfordringer i samarbeid ved at mange som man samarbeider med ikke forstår forskjellen på et universitet og En bedrift går jo ofte i flokk, men et universitet er jo et uenighetsfellesskap. Å forstå det at
den genuine verdien i å ha et uenighetsfellesskap der meningsbrytning skjer, og hvor kritikk av ulike argumenter skjer, og hvor viktig det er. Selvfølgelig, når jeg kommer med min formidling av de tingene jeg har jobbet med, hvis jeg blir slaktet, selvfølgelig er jo det tungt for meg. Men hvis kritikken av det er legitim, så vil vi alle vinne på det. Alle trenger å kritiseres, og det er det som skjer når den der bedriftskulturen kommer inn og gjennomsyrer universitetene, så dreper man all kritikk, og så får man ikke den der akademiske oppblomstring som man ville fått hvis man hadde hatt et ekte meningsmangfold og ekte meningsbrytning i de ulike fagfeltene. Veldig godt poeng. Jeg vil hevde at dette med innen forskeropplæring helt grunnleggende for en før PhD. Man skulle ikke få en PhD uten å ha fått med seg disse tingene. Ja, ok. Skal vi ta en runde med oppsving? Vi har bare 10 minutter igjen. Og vet ikke om du vil starte... Fritjof, og så tar vi etter... Aldri verdighet gjennom klokken. Ja, hvis det var klokken. Jeg vil bare si det at det første spørsmålet som vi må hele tiden sørge for blir stilt høyt og tydelig. Hvorfor har vi universiteter? Hva vil vi med dem? Og et hovedpoeng med hvorfor har vi ikke bare private forskningsinstitutter? Et hovedpoeng med universitetet er at det er det stedet hvor det blir gjort, som ikke vil bli gjort hvis vi skulle drives av kommersialisert, privatøkonomisk finansierte forskningsinstitutter. Det må være det stedet hvor man kan drive grunnforskning. Det kan være de stedene hvor man kan drive upopulær forskning, hvor man kan komme med upopulære meninger, og hvor man kan tolerere en mye høyere grad av intern uenighet. Altså det vi holder på å miste nå, jeg står i fare for å miste nettopp, det er toleransen og forståelsen av den interne uenighet. All akademisk virksomhet av noen som helst verdi er basert på uenighet og brytning mellom ulike synspunkter. Og det som skjer nå er at det er jo litt sånn at man får et sånt, man snakker av og til om Israel, de har masse av det kompleks, de føler alle imot dem, så strenger de seg inne. Og det samme som man sa i politivoldsdebatten, politifolkene har en fryktelig jobb, og de følte seg presset og ble skrevet og laget en egen kultur. Og det er nok noe av det samme på universitetet i dag, fordi at det er en så stor kamp om penger og posisjoner, at du får beskjed om, du må holde det til teamet, du må ikke pisse i din egen brønn, ikke sant, og så videre, vi skal stå sammen. Senteret for fremragende forskning opplever vi at folk som avviker fra mainstream i senteret får beskjed om det. Det må ikke gjøre, for da ødelegger du respekten som vi har i det store miljøet, og kanskje muligheten for å få fornyet kontrakten. Altså, vi må bare si at den høyeste verdi vi har på universitetet, det er vår uenighet og evne til å diskutere høyt og tydelig med hverandre. Og det må vi sørge for at vi har både en forståelse at dette er riktig, men vi må også ha en ledelsestruktur som ikke gir folk en fornemmelse av at de jobber i en bedrift, hvor det sitter noen direktører og skal passe på at denne bedriften totalt sett er strømlinjeformet og fin og flink til å skaffe penger. Tusen takk. Veldig god observering. Skal Helge, vil du si noe? Ja, gjerne. Universitetene er de eldste ikke-religiøse institusjonene vi har. Og de har vært i stor grad uendret i lang tid, og vi er avhengig av dem kanskje mer nå enn noensinne før. Vi lever i en brytningstid hvor vi står overfor store eksistensielle problemer. Klima, krig, fattigdom, migrasjon, svekkelse av demokratiske styresett, kunstig intelligens. Og listen er lang, og derfor trenger vi universitetene mer enn noensinne som kan stå opp og være uavhengige institusjoner som kan komme med ytringer basert på vitenskap og innsikt. Og derfor må ledelsen legge færrest mulig, ingen restriksjoner på vår ytringsfrihet som akademiker og som ansatt på universitetene. Det er helt uakseptabelt. Men det er samtidig enhver generasjons privilegium å vite at vi har mer innsikt enn tidligere generasjoner. Men det er også enhver vår generasjons hybris å tro at vi har nådd en endelig innsikt. Det har vi ikke. Tidligere generasjoner har trodd det samme, og de har tatt feil. Vi tror det også, og vi kommer også til å ta feil, men vi vet bare ikke hvor og når. Og det er greit å ha det i mente når vi uttaler oss i forskjellige saker. Det må slås fast en gang for alle at det er bare loven som setter grenser for hva vi kan ytre oss om. Og
Vi har et velment ønske om at diskusjonen skal foregå I akademiske former, og helst ikke fremsettes ekstreme ytringer, men det ikke virkeligheten. Vi må tåle at det fremsettes argumenter som ikke nødvendigvis faller inn under at de velmente og I akademiske former. Jeg tror at problemet med akademisk ytringsfrihet mest tydelig nedover I organisasjonene på instituttnivå. For der møtes sterke personligheter. Hver person en mester I sitt felt, og har egentlig ingen lojalitet utover sitt eget fagfelt. Og der møtes sterke personligheter, og det vanskelig å ha rett, og det det kjempes om begrensede ressurser. Og det kommer opp menneskelige konflikter, arbeidsmessige relasjoner som vanskelig å håndtere. Og som jeg sa tidligere, så det egentlig der loven om trakassering og akademisk ytringsfrihet. De står litt på hver sin side her, og hvor grensen går det veldig vanskelig å si. Det beste rådet at som felles for alle disse sakene som vi kjenner til og som vi har hørt om, de starter I det små. Vi starter med to kollegaer som et eller annet, de støter mot hverandre, og så eskalerer det fort. Og det våre ledere som må hjelpe å få stoppet disse konfliktene tidligst mulig, for ellers så går det galt. Og det behøver ikke nødvendigvis være instituttleder eller dekan, det kan også være andre kollegaer på instituttet, men denne konflikten må på en måte dempes sånn at at vi ender opp I en trakasseringssituasjon, og at folk må få lov til å ytre seg uten andre grenser enn det loven sier. Mange takk. Altså, god oppsummering. Cecilie eller Jonas? Tre poenger fra meg. Aldri still spørsmål du ikke vil ha svar på. Jo, det det akademia skal gjøre, faktisk. Det punkt nummer én. Og I disse tider kanskje viktigere enn noe annen gang. Hvordan får vi til en struktur som gjør at det lar seg gjøre? Punkt nummer én. Punkt nummer to. Samfunnsnytten til forskning kan ikke måles på samme måte som så å si alt annet I samfunnet. Ikke sant? Fordi det etter 4 timer med intens faglig diskusjon, hvor man har endt opp med konklusjonen grunntesen står seg, så ser det fra et samfunnsvitenskapelig perspektiv helt meningsløst ut. Vi gikk inn I dette rommet, da hadde vi en tese. Vi kom ut 4 timer senere, og vi hadde den samme tesen. Forskjellen bare at den tesen begrunnet på en helt annen måte. Den står mye stødigere når den kommer ut. Ikke sant? Og det vanskelig å måle, men det veldig verdifullt vitenskapelig. Ikke sant? Og hvordan klarer du å måle dette I et annet målesystem? Det en av problemene våre, ikke sant? Vitenskapen lar seg ikke måle innenfor nåtidens målesystemer, mener jeg. Og det må vi på en måte også klare å få til å passe på en måte. Og det tredje også en fortsettelse av det. Jeg mener at vi har falt I en veldig farlig grøft som tilsier at vitenskapsmenn og kvinner selvforvaltere av sin kunnskap. Din kunnskap din kapital, som du kan sette I banken, og så kan du veksle den ut I stillinger og posisjoner og ære og berømmelse og penger. Sant? Og når du har det som utgangspunkt for den akademiske kulturen, da får du ikke det som jeg tror den akademiske kulturen egentlig trenger, som mye mer en innsikt I at vitenskap et kollektivt foreteende. Sant? Og ulike aktører, ulike forskere, har ulike funksjoner I det hele. Og hvordan får vi til å gå mer bort fra den ganske overdrevne individfokus til å snakke mer om vitenskapelige miljøer? Det det som viktig. Og da spørsmålet, hvem må vi ha I dette miljøet for at det skal ivareta de funksjonene som vi skal ha I dette landet på de ulike typer akademiske institusjoner vi har? Og da det ganske mye som blir tydelig, tenker jeg. Men vi må slåss mye kraftigere mot denne individualiseringen av forskning, tror jeg. Det et interessant poeng som vi kom tilbake til. Jeg vet at noen mener det stikk motsatte, at forskere nettopp har plikt til å være individualister og stå alene og så videre. Men vi kan...
åpenbart noen ganger når du har et faglig standpunkt som du skal slåss for, men å tenke fagmiljø mer enn å tenke individuelle forskere, det tror jeg nok der har vi litt igjen å gjøre. Tusen takk. Så Jonas, vil du si noe ord til slutt også? Ja. Nei, men jeg tror det er veldig viktig det som ble sagt til slutt her, det med fagmiljøene, og så bygge det nedenfra. Fordi det er jo klart at hvis du har et institutt, ikke sant, hvor det er enkelte temaer, det er rett og slett ikke mulig å snakke om, ikke sant? Som for eksempel, jeg har kollegaer på mitt institutt, ikke sant, som da utenfor døra si, så står det nei til kjernekraft. Ikke sant? Så de er en del av deres religiøse identitet. Dette er mennesker som du liksom, det vil aldri nesten i prinsipp være mulig å diskutere med disse menneskene om energispørsmål, fordi det er liksom en del av deres identitet. Det er det første du ser når du kommer inn deres dør. Men det er jo klart at hvis du har et institutt eller et akademisk miljø hvor det er helt umulig å diskutere spennende, men litt kontroversielle temaer i lunsjen, da har du klart at når enkelte av forskere på det instituttet begynner å formidle litt av sine forskningsaktiviteter i media på en litt spissformulert måte, så er det klart at da begynner du å brenne inne på instituttet, ikke sant? Når du ikke helt har den inklusive kulturen, forståelsen av viktigheten av denne inklusive kulturen, av å prøve å forstå ulike typer perspektiver på de faglige spørsmålene man snakker om. Og når det er en sånn veldig dogmatisk og veldig lite inklusiv kultur på hjemmebane, da får du de der på en måte reaksjonene. Jeg fikk jo etter den saken min, så var det jo sånn at det var en som kollega som sa at han ikke rett og slett ikke kunne ha noe som helst faglig samarbeid med meg etter det utspillet jeg hadde da, ikke sant? Og det er et sånt tegn på at det er noe som er, altså det burde være mulig å ha faglig samarbeid med også folk man er uenig med, ikke sant? Absolutt, ja. Så det er litt min min tanke rundt det her, at det er på hjemmebane, det er i hvert fall på de debattene jeg har stått i, hvor det er aller verst, og det er også den ukulturen på hjemmebane som også gjør at folk er livredde for å formidle synspunkter, og spesielt i kontroversielle saker, og spesielt i saker med mektige, pengesterke aktører, som også er viktige for eksempel for enkeltinstitutters omdømme og muligheter da for pengeinntekter i fremtiden og så videre. Så penger er også et spørsmål her da. Tusen takk. Jeg beklager at jeg misforstod deg, Cecilie, for dette punktet øyeblikk der i min kommentar, men dette er viktige temaer som jeg håper vi kommer tilbake til, og jeg håper at jeg vil hjertelig takk til alle deltakerne for en interessante innlegg og bidrag, og jeg håper at vi skal ta opp beslektede temaer i fremtiden, flere møter om akademisk ytringsfrihet, akademisk frihet og så videre, og følg oss gjerne både på Facebook og Forskerforbundets hjemmesider, hvor vi legger ut denne videoen, og også sliden og så videre, og annonserer nye møter. Hjertelig takk. Hjertelig takk for oppmøtet.